3, 2, 1, velkommen til Nordpodden. Åh, I august. Team podcasten uten navn, episode 100, ja. Nordpodden episode 200. Mm. Det veldig spesielt, hva? Det kokos. Ja, det helt spesielt. Det rett og slett litt sånn småsjukt. Fordi jeg tok jo kontakt med deg for en stund siden, jeg sa at nå det snart episode 100, og da tenkte jeg hadde lyst til å gjøre noe litt annerledes, og dra med noen av de folka som hadde kanskje betydde noe for denne podcasten, og hjelpe meg I gang og sånne ting. Det jo, I hvert fall tre av dem her nå, da. Så det litt interessant. Men at det var din 200 episode også, det var jo litt, det kom litt sånn I etterkant, det visste vi jo ikke. Det litt spooky? Det sånn bare... det tilfeldig, eller? Ja. Mm. Det 200, akkurat? Ja, det 200 nå I dag. Akkurat 200. Ja, og dere har deres 100. Mm. Yes. Det sjukt, og vi har ikke planlagt om det. Det ble bare sånn liksom. Mm. For hvis vi hadde planlagt det, så skulle du egentlig hatt med en som... Jeg skjønte at du begynte å prate om det, om han kveken og kanskje sånn, men så skjønte jeg ikke før etterpå at kanskje det var det du mente, at du skulle ha med en som hadde betydd litt for deg I podcasten her også. Ja. Men vi kan jo prate om det, ikke sant? Ja, ja, ja. Altså poenget jo, det, altså, nå jeg på 200, og du på 100, eller dere på 100, og da... Altså, dette, det blir jo noen 100 til, gjør det ikke, Kara? Jo. Du, fortell litt om gutta. Jo, det kan de gjøre selv. Ja. Altså, han... Nei, du må jo skryte dem opp ja, på, da. Ja, ok. Det jobben din, liksom. Ja. Og så før vi kjører her, folk, det cirka 40 varmegrader inni her. Jeg har ikke fulgt med I timen, og så ble det bare på søndag, gutta kom, vi skal ha 4 mikrofoner, jeg har ikke rigget det før. Glemt å sette på lufting her, så jeg setter og slitter, og det bare renner. Ja. Så, jeg har vært forutseende, sitter I shorts og uten sko og alt mulig. Ja, fortell litt om gutta. Jo, altså Ove tok kontakt med meg ganske tidlig og ville hjelpe til. Nice. Og skrev noen lange meldinger og så... Det begynte vel med at det var helt tilfeldig. Jeg så han hadde podd I begynnelsen. Og så syntes jeg han bannet så mye. Han sa, jævla og helvete. Og så tenkte jeg, jeg må gi han et råd om at han ikke må banne så mye på podden. Så skrev jeg vel en melding om det, og da var vi I gang. Så du begynte med at du skulle leksen opp litt på dårlig språk? Altså, ja, jeg hadde ikke... Fattig språkbruk det egentlig, for banning jo I manko av et godt ordforråd. Jeg hadde ikke lyst til å skrive det I kommentarfeltet, så jeg skrev det på en sånn melding, for å si fra sånn, ved siden av at, hør her, du må ikke banne. Men det tok litt tid å vende seg litt av med, og det kommer litt banning ennå, det gjør det. Mm. Men det jo banning som en slags sånn, kraftforsterkende greie da. Ja, ja. For å forsterke ting. Men videre, og så hva mer om gutten din? Ja, så begynte vi å skrive litt meldinger frem og tilbake, og så hadde vel vært på noen sånne kurs en gang for mange år siden, sånn mediekurs. Og da hadde jeg lært at hvis man var på hælen, så skulle man stille spørsmål. Hvis man ikke vet hva man skal si, eller sånn... Hvis du møter en journalist, og journalisten begynner å stille spørsmål, og du ikke vet hva du skal si, så skal du bare stille mot spørsmål. Yes. Så da ga han det råd om at okay, hvis han står fast eller ikke vet hva han skal si, så det bare å stille spørsmål. Ja. Mm. Og så begynte vi å prate frem og tilbake. Da. Så var det en dag han spurte om han hadde lyst til å komme, for han hadde ingen som kunne styre kamera, så sa jeg ja. Så. Men du jo forfatter og gode greier. Jeg vel ikke forfatter. De sier at man må utgi minst 2 bøker for å være forfatter. Ok, det som grensen? Ja, og jeg har jo bare gitt ut 1. Ja. Men snart kommer nummer 2. Da begynner jeg så smått å bli forfatter. Kanskje. Var det så motivert til å skrive? Nei, det har jeg alltid hatt lyst til å skrive. Jeg har skrevet på mange, mange bøker, men alle halvferdige. Ja. Så fordi det kommer alltid et nytt prosjekt som mer spennende, så begynner jeg å skrive om det I stedet for. Ja. Og når jeg halvferdig, så kommer det noe nytt igjen. Altså. Ja. Men nå det Breivik, Ove. Nå det Breivik. Du har ikke sagt hva du heter, det kanskje greit. Ja, jeg heter Ove André Johansen. Mm. Du vet hva, det var det morsomt for deg. Sønnen min, han sa... Jeg spurte, jeg hadde ingen til å hjelpe meg. Jeg sa, kan du ikke spørre Ova? Jeg sa, da begynte jeg å lure, hva det jeg ikke har fått med meg her nå?
Og så viser det seg jo at Ove har jo bodd over sønnen min I hvor mange år? 16 år. 16 år? Jeg visste ikke at... Dette blir konstig på en dag. Episode 100, episode 2, bodd over sønnen I 16 år. Nå skjønner jeg ting her. Altså. Jeg visste det, og han hadde ikke sagt det til meg. Men han liksom, kan ikke bare spørre Ove, men jeg hadde allerede spørt han. Så jeg tenkte... Men jeg ble ganske paff når han sa hvem som var sønnen han så, for det visste... Du visste ikke? Nei, jeg visste ikke det. Ikke før han sa det, så det var... Det sykehus, da. Ja. Vi har en skalle til her. Vi har en skalle, og han skalla også, men han vil ikke ta seg kapsen I dag. Det han har vært veldig involvert det siste, helt siden juletider. Da først han tok... Jeg husker ikke hva du skrev til meg, et eller annet. Jeg vet ikke hvordan det helt skjedde, men... Plutselig så har han vært så involvert at han har vært absolutt den viktigste mannen min de siste halvåret. Det ikke tvil om det. Han på nesten alle podcaster, og det har utviklet seg til å bli mye, noe annet også. Mm. Så, og han jævlig, så jeg bannet igjen. Så, ja. Ja. Klart. Du må ha en bannepinne og bare smekke inn I pannet. Men fortell litt om den. Han jo datakyndig og god på alt med ledninger og endelig var det en som bare kastet seg over alt av det elektroniske for jeg har hatt du vet når du begynner med dette her og ikke har peiling og kjøper utstyr og ingenting fungerer det har vært en reise I jeg vet ikke hva jeg skal si men det tar lang tid og du vet du har jo foto bakgrunn og litt sånn bakgrunn jeg kunne ingenting Men Chris interessert å lære og kaster seg over alle tekniske løsninger og løser og ordner og tar opp. Og han jobber jo... Hva du jobber med, Chris? Jeg jobber som IT-administrator. Ja. Men har alltid vært interessert I teknikk og teknologi. Så da men hva det som motiverte deg til å hoppe på... For du ser på Dag Thomas, ikke sant? Han jo ikke typisk pen. Han ser jo egentlig ut som en bare jævla skurk. Hvordan innvandrer det til deg? Det som var at... Man var jo I lockdown, og så følte jeg mye med, og så begynte å se på podcast uten navn, og så kom det 3 episoder som heter The Great Reset. Ja. Mm. Og så sendte jeg melding og skrev at det kan ikke være siste episode. Så da spurte han hvor jeg bodde. Ja. Jeg tror kanskje bare så, for jeg hadde en annonse ute på Facebook, ja. Hvor det var en leilighet I utleie. Og da bodde jeg bare rett opp I gata for Dag Thomas. Og rett ved broren min? Ja, ja. Så det falt seg ganske naturlig å møtes. Og, ja. Ja. Mm. Mm. Så det jo, altså det Great Reset-greiene, den jo en, den, kanskje den podcasten som har blitt sett mest. Og vi må jo si at det ganske langt ned I konspihølet, det der greiene der. Ja. Du har jo toucha det der veldig da, eller dere. Men hjelper det? Hvor viktig det? Altså, for jeg tror, det har alt å si. Ja, for mange tenker, altså lage podcast, altså, det jo en ting, men en ting på en måte å skape innholdet. Du skal maile og få tak I gjester, ha idéer og sånne ting, men vi helt, helt avhengige av å ha gode hjelpere som gidder og stetter opp. For det ja, så Selina som kjører podden her nå I dag, datteren min, var det episode 200, som sier at I snitt da, så bruker jeg I hvert fall 4 timer da, per podd. Det liksom 800 timer. Mm. Så jeg brukte liksom rundt mikrofonen her. Mm. Så det går jo, altså, vet ikke, ja, det begynner å bli snart et årsverk, ikke sant? Mm. I hobby, I med det da. Men uten hjelp, så hadde det ikke skjedd. Nei, nei, nei. Så det som har vært litt spesielt med den podcasten min, jo at den har koblet seg på en slags sånn frihets- og anti-covid, anti-greie slags bevegelse som har blitt... Det har jo tent mange folk og fått mange folk til å ville delta, ville møte folk, ville treffe hverandre, ville hjelpe til. Mm. Så uten at det hadde hatt, hvis det bare hadde vært en vanlig podcast, så hadde det ikke vært det samme I det hele tatt. Men når, altså, det frie samfunnet, da, det åpne ord, dere jo mye mer I altså jeg har ikke tørt så mye inn I sånn konspi altså, egentlig så synes jeg en dritt å kalle ting for konspirasjonsteori for det handler egentlig bare om å være åpen ja. Men det jeg opplever generelt da når jeg møter folk rundt nå de siste 4-5 årene da, så har jo propagandamaskina NRK, TV2, VG, Dagblad og så har det vært mye frykt og mye som har skjedd og så hadde vi den der lockdown og det var mye som skjedde rundt det
Men jeg opplever at jeg møter folk i dagligdag som er jævlig mye mer åpne. Altså, var folk så åpne før, eller har det vært en, kall det en vekkelse, nå er vi nesten inne i kristendommen her, men altså, folk har åpnet glugga litt nå og sluker ikke propaganda. Jeg tror at det heller er sånn at nu har de stengt alle mulighetene. Altså, folk skriver leserinnlegg, men i avisene, de kommer ikke inn. Kommer du ikke inn med innlegget? Altså, det kommer jo inn innlegg, men det ikke, det handler ikke om de viktige tingene. Ikke sant? Mm. Og sånn det jo, folk blir jo refusert, og det jo overalt. Så det sånn, så folk trenger kanaler, folk trenger steder hvor de får lufta ting, og hvor ting kommer frem og sånn. Og det var noe av det første jeg reagerte på med Dag Thomas, på at han var flink da. At han, det her, han hadde talent for det her. Oh, ja. Naturtalent, ikke sant? Så jeg reagerte jo med en gang på at her er det jo, det her er viktig, det her vil jeg gjerne hjelpe til med. Da. Så jeg tror at det kommer flere inn på den her podden. Ja, for det er jeg også følte at det var viktig, ikke sant? Det er derfor jeg ville begynne med podcasten. Det var viktig å få fram noe som ikke ble sagt her. Er det ikke deilig å være del av, altså for det at, la oss si, hvis du og jeg sitter på bordet her på andre siden, så er vi ikke enige. Så kan vi være enige om å være uenige, og så kan vi lufte argumenter uten at vi skal stemple hverandre. Altså, jeg kan liksom lytte til dine argumenter, og så kan jeg gjerne komme med en motargument, men at jeg åpner opp slusa for å ta inn litt annet, og være en del av det, det er det som er litt fett. At være, altså, kanskje en av de tingene som jeg er litt stolt av, er på en måte at jeg føler at jeg er del av en bevegelse som heter podcast, som har vært veldig, veldig stor i utlandet, og så vokser det veldig i Norge, så er jeg en ørliten, jeg er en av de sandkornene som er med å fylle den sandkassa da, med åpenhet. For det eksploderer i alternative veier å gå når media låser seg så veldig som de gjør. Hadde senest en som har følt meg litt på podden, og jeg tror hun har følt meg på din, han var på sykehus og greier nå, og så sendte han inn en lydfil åt meg, så jeg lyttet, det var 15-16 minutter, hørte igjennom en, veldig flink til å prate for seg og sånne ting, og så sendte han en tilbakemelding. Så jeg lyttet på den nå i sted før jeg kom her, liksom, og da sier liksom at i en periode i livet hans, der det har vært jævlig tøft for han, altså han, i et sånt type punkt der han ikke visste helt om han ønsket mer, eller altså at det var veldig, så visste han ikke om han hadde klart å komme igjennom den perioden, uten at han har hatt Nordpodden å lytte til, og de gjestene. Og det er et menneske som bor mange mil unna meg, jeg har aldri møtt før. Og det sier litt om ansvaret vi har med å være ærlige. Da. Altså, du har pratet mye med ærlighet, med at vi deler, at vi lar folk få lov til å komme til mikrofonene våre, og få lov til å være åpne og ærlige, og dele sin tenk, uten at det må være en narrativ på det. Ja, apropos ærlig, ja. Ja. Du vet jo, første gangen vi kom i kontakt, så var det jo en på jobben min som, jeg hadde pratet litt om podcast på jobben, og det var en som, han tror han misforstår litt, for jeg ville jo begynne med podcast selv, jeg ville jo ikke være gjest hos noen, jeg skjønte jo ikke den greia der, så når han ringte og spørte, har noen som har ringt deg eller? Jeg tenkte, ringt meg hva da, jeg krasjet med bilen, hva er det for det som har skjedd her nå? Og så pratet han om det, at du skulle ringe meg. Da var jeg veldig nervøs. Også. Men så pratet vi litt om, og da fortalte jeg litt om bakgrunnen min, og ja, vært narkoman og rusmisbruker og sånn. Og da sa jo jeg til deg at jeg bruker jo litt stoff ennå. Og så sa du, det må du ikke si. Nei. Og jeg tenkte, når jeg kjørte oppover her dagen etterpå, så tenkte jeg, du, August, er det bare for at du skal ha en sånn jævla solsinnshistorie, eller at jeg ikke skal si det liksom? Da er det ikke greit, fordi jeg ljuger ikke for arbeidsgiveren min, jeg ljuger ikke for familien min. De var klar over at jeg fremdeles brukte litt stoff, og da tenkte jeg, hvorfor skal jeg gidde å ljuge? Men jeg tok det argumentet ditt som et vektig argument. Det var ikke for at du skulle ha en solsinnshistorie, men
hvis jeg skulle drive podcast selv, så var det kanskje greit å ikke si noen ting om det. Ja, men jeg tror det skal komme gradvis, for poenget at hvis du, hvis du er utenfor firkantboksen, og klarer å fungere på den, da, men at det ikke stemmer med den, det kakeformen vi skal leve i, så har det en tendens at hvis ikke du har samme levesett som meg, at alt det du sier, du kan si liksom 95% fornuft, som jeg kan ta med hjem og dra med inn i livet mitt, men så debunker alt. Det blir som Donald Trump, ikke sant? Jeg har hørt han har holdt taler som egentlig har vært jævlig bra, og så kludrer han til det på slutten. Ikke sant? Siste to minutter så klarer han, og så bare hadde han holdt kjeft da. Men det, ditt forhold til rus og sånne ting, det er jo ikke noe å holde skjult i hele tatt, men jeg tror i starten, inntil folk lar det bli kjent med deg, så tror jeg du skal altså, finne en sånn balanse. Det var riktig også, fordi jeg har hele tiden hatt en litt sånn mindreverdighetskompleks når jeg tar kontakt med gjester og sånn, på grunn av den bakgrunnen. Oh, ja. Så jeg hele tiden tenkte, de vil ikke snakke med meg på grunn av det og det og det og sånn. Så det, du vet, det å kontakte gjester, den fighten har du hatt ofte. Ikke sant? Fordi det blir på en måte som om liker de, la oss si det er som å sjekke opp damer på nett, eller la oss si det er, du prøver deg på noen, og de sier nei, ikke sant? Og det er litt avslag, ikke sant? Og du skal bli god. Du er jo personlig i, litt grann i denne podcasten her. Og det har du pratet på tidligere også, altså kan jeg, du, August, kan, denne her er liksom, denne er i konspillan, Augustønn podden her, tror du at jeg får gjester etterpå, det. Hvis jeg prater om dette her, og da har jeg alltid vært, på den så har jeg vært veldig klar med det, drit i det, du er deg selv, og så kjører du det du vil, interesserer deg for, så bare leverer du det, så får folk i blaffen å høre på, som ikke liker det. Ja. Men det er jo klart at andre gjester også vil jo se hva slags gjester du har, og liksom får du inn seriøse folk hvis du i det hele tatt sier at du bruker stoff samtidig som du går og prater om de verste konspigreiene. Får du inn seriøse gjester da i det hele tatt? Det er jo et spørsmål. Men jeg tenker tida var inne nå til å si at ja, jeg bruker litt narkotika ennå, under helt kontrollerte former, og jeg føler at jeg har helt... selv om det koster, allting koster. Rus koster, det er ikke noe opp og ikke noe ned igjen. Du får en karamell etterpå. Men når jeg vurderer opp og sånn fram og tilbake, så føler jeg at jeg har et utbytte av det fremdeles. Og da velger jeg å gjøre det, men det er ikke veldig ofte, for å si det sånn. Nei, det blir sånn voldsinn, ja. Det blir planlagt, jeg tar meg fri fra jobben. Jeg har en ganske morsom historie her, skjønner du, som jeg holdt på å miste alt. Jeg hadde jo vært rusfri i cirka 12-13 år og trodde at jeg aldri kunne touche det stoffet i det hele tatt. Da må jeg ligge til at jeg drikker jo ikke i det hele tatt heller. Så det er ingenting. Jeg røyker ikke hasj, jeg spiser ikke en pille, ingenting. Ikke en sovepille, ingenting. Så jeg var helt nykter, men så traff jeg en dame, og da hadde jeg akkurat flyttet, og da hadde jeg finnet noe ekstasi og noe amfetamin. Ja. Og så skulle jeg liksom møte hun den helgen, og så sa jeg, du, skal jeg ta med det, eller? Og hun bare, ja, jeg tar med det, ikke sant? Og det var på en lørdag, og greia er at jeg hadde sagt opp jobben min på Alt i Asfalt. Ja. Men så hadde jeg kødda litt med den nye arbeidsgiveren, så jeg sa jeg kan jobbe i ferien. Ja. Når han fant ut det, han eieren i Alt i Asfalt, så sa han, nei, det går ikke, du er fremdeles ansatt her, så jeg leier deg ut i den perioden. Okay. Så når jeg møtte henne på lørdag, så hadde det så kult, det var så kult det opplegget, så jeg klarte ikke å stoppe, ok? Så vi holdt på helt langt ut på søndagskvelden, og da spiste jeg et par valium for å sove, og dro på jobben på mandag. Og jeg sitter da med GPS-en, jeg kjører fullast av lastebil med GPS og skal finne ut hvor jeg skal den, og bilen skjener over i andre fila to ganger. Bilen bak ringer til politi, og politi kommer, urinprøve, og den slår ut. Okay? Så det som har skjedd er at jeg sier opp jobben min, og den nye arbeidsgiveren, jeg er jo bare inne i en leieavtale med den nye arbeidsgiveren. Det betyr jeg får jo ingen, jeg får jo selvfølgelig sparken, jeg har ikke førekort lenger. Så jeg hadde jo akkurat arvet leiligheten nå, jeg var avhengig av lån og alt mulig. Men nå, når du sier opp selv, så får du ikke arbeidsledighetstrygd. Du får ingenting, så jeg mistet alt på ett sekund. På ett minutt så mistet jeg leilighet, jeg mistet jobb, jeg mistet alt, ok? Var det verdt det? Men nå skal du høre, nei det var ikke verdt det, men ikke sant, jeg har lært det, lært av det.
Men det som skjedde var at jeg ringte politidama som hadde saken og sa, hør her, jeg endelig kommer meg tilbake igjen inn i arbeidsliv. Og... Men hun avsluttet samtalen sånn som det her. Var det noe mer? Og jeg tenkte, ok, det hjalp ikke så veldig til der. Men, og så sykemeldte jeg meg. Jeg bare sa til legen at, faen, jeg er lei meg. Ja. Jeg har ødelagt livet mitt, så jeg fikk sykemelding. Og jeg visste ikke helt hvordan det lå med hverken penger eller førekort eller noen ting. Etter 3 måneder, så danset det ned i postkassa mi, førekortet. Og lønning for 3 måneder. Mm. Og så var alt i orden igjen. Og så ringte gamle arbeidsgiveren min og sa, vil du begynne å jobbe her igjen? Vi hører at du har fått førekortet ditt. Og så alt ordner seg for snille gutter. Ja. Fordi jeg vil jo bare være flink. Siden jeg ikke har så mye arbeidserfaring, så har helt min stolthet har vært, jeg går på jobben. Uansett hvilken form jeg er, så skal jeg gå på jobben og gjøre en arbeidsinnsats. Så det var jo egentlig målet mitt, men jeg visste jo ikke... Men en ting som er liksom viktig å ha med der da, hvis man snakker på sånn type rus og sånne ting, ja. Er at altså, du er en av de få som har på en måte vært helt der ute, snurpa inn igjen og klart å finne en balanse. Det er veldig, veldig mange som ikke henter inn igjen. Ja, så også, hvis du leker med dette, for det, på en måte, det er liksom, det som er liksom når vi prater om sånne ting da. Så apropos solsynshistorie liksom, jeg tror det er på en måte, det er ikke et budskap vi skal ha ut til folk at du kan leke litt med heavy stoff innimellom og tro at det går bra. For i veldig mange tilfeller så går ikke det bra. Du nei, er jo one of a kind du også. Men August, det er jævlig, nå banner jeg litt igjen, men det er veldig mange folk som ruser seg. Og det er nesten ingen som tør å snakke om det. Ja. Og det synes jeg det må bli en stopp på. Og jeg synes at i og med at vi har hatt denne rusreformdebatten, ja. Den har egentlig forandret landskapet litt. Det er ikke all rusbruk som er misbruk. Okay? Da er all alkoholbruk misbruk også. For det går an å bruke rusmidler på en... ok måte, hvis du setter deg, jeg skal gjøre det sånn og sånn, og ta meg fri, og jeg vet at det koster så og så mye, og du blir så og så sliten og sånn, og du legger inn det i greia di, synes jeg er helt innenfor. Alle har vi forskjellige preferanser. Noen liker sånn rusbruk, noen liker sånn rus, og jeg vil gjerne da for første gang nå stå frem og si at ja, jeg liker ikke alkoholrus i det hele tatt. Jeg liker ikke å røke hasj lenger i det hele tatt. Jeg liker ikke. Noe må jeg få lov å ruse med meg, ja. eller hva synes du da? Nei, altså mitt take på det, altså mitt rusmiddel, by choice, liksom, det er alkohol. Ja, at jeg kan ta med fyllekule innimellom. Jeg synes ikke det er greit i hele tatt. Hadde jeg fått velge fra toppen av lista nå, så hadde jeg aldri rørt alkohol igjen resten av livet. Nei. Enkelt og greit. Ja. Altså, for jeg vet at hvis vi skal være ærlige, hvis vi skal være ærlige her nå, med oss selv, 100, det skal være. Ja, og 100% selv, så ønsker jeg at jeg skal ha så stabil indre psyke, og ha gjort nok gode ting i livet, at jeg ikke har behov for å dreie på sannheten med hverken det ene eller det andre. Nei. Og det at jeg har behov for å drekke meg full en gang iblant, det er bare... svakhet i min personlighet. Ja. For jeg vet at de ganger jeg ikke drikker i det hele tatt, jeg har hatt perioder som kanskje har gått et år imellom hver gang, det er når livet går på skinner, når jeg har stått opp på morgenen, når jeg har, når jeg har riktig folk rundt meg, og jeg får endorfin om at jeg lykkes i jobben, og så alle de tingene der, da har jeg aldri behov for å ta en sixpack med øl på fredagskvelden. Okay. Eksisterer ikke. Kommer kun når jeg er liksom ikke helt i balanse. Så jeg vet at hadde jeg vært i 100% vater med meg selv, og ærlig med meg selv, så hadde jeg ikke rørt. Jeg hadde ikke knekt opp en boksøl. Ok, men vet du hva? Jeg har et litt annet forhold til rus enn det, fordi jeg ruser meg ikke når jeg er lei meg. Nei. Jeg ruser meg ikke når jeg er nede. Nei. I de gangene jeg har vært helt i bånd, og alt har gått på ræva, så har jeg bare sluttet å ruse meg. Så bra. Ok, ja. Penger og alt, når jeg har nådd bånd, da er jeg alltid bare, nå, dette er ikke moro. Fordi å ruse seg når ting er helt dårlig,
det er bare forsterkende, ok? Så ting bør være i orden, og ting bør være i orden etter at du er ferdig med å ruse deg også. Mm. Så at du ikke har ødelagt noen ting, så... Ja, men det er liksom den, du har en oppside og nedside. Ja, med alt, det er helt klart. Og du skaper jo en nedside med å gjøre det. Ja da, altså, det koster. Ja, jeg kan jo ingenting med type sånn der, med sopp og all den verden der. Nei. Men hvis jeg skal liksom tro at det skal være noen rusmidler, eller kall det hva du vil, så blir det psykedeliske ting hvis du er i en tankefase, og du prater med filosofi, sånne ting for å åpne opp. Og jeg vet at det er psykologer rundt som behandler folk på det her. Ja, ja. Det tror jeg kan være en sånn der, som en greie for å komme dypere i deg selv eller et eller annet. Jeg kan skjønne dem som driver med det. Mm. Men alkohol, dette greiene, det er bare en kjempejævla bløff jeg har vært lurt inn i. Altså, yeah. Samfunnet har pakket det, og du går inn på butikken, og så stabler bortover med pils. Mm. Går inn på polet. Og der, altså, dette, vi kan sitte og se på sånn cowboy-filmer og ta whisky og sånne ting. Mm. Nei, det er ikke sånn det funker ute i hverdagen. Mm. Jeg hadde blitt skutt etter en dag hvis jeg hadde drukket whisky og cowboy-landet. Storkjeft og fæl, ikke sant? Nei, jeg er enig. Jeg skal ikke sitte her, jeg som ikke bruker alkohol, og prate jævlig mye dårlig om det. Jo, alkohol er noe søppel. Vi skal kanskje prate dårlig om det rusmiddel vi selv bruker, men når det gjelder alkohol, så tror jeg vi har blitt, som du sier, lurt til å tro at vi trenger det når vi samler sammen for å ha det hyggelig. Ja. Men jeg har vært på, når vi møter sammen uten alkohol, at det er samme gode stemninger da. Jo, men hvis du ser omfettet min, da, det er jo kjemisk fram. Altså, du må jo faen meg ha en laboratorium for lagere. Ja. Det var ikke, jeg tror ikke, altså det er greit om du går og plukker feil sopp. Oppe i fjellet, og så blir du litt mer våken. Jeg er med på den, også, at folk kan forsvare det litt. Andre røyker grønt som innvandrer jeg ordet på en fredspipe. Men hverken alkohol som du brenner fram, eller ekstasi og det greiene der, det er jo råttgift, jo for faen. Jeg vet at amfetamin er det rusmiddel som blir pratet dårligst om av alle rusmidler. Ja. Og det er jeg totalt uenig i, fordi... Nå, totalt uenig i det, fordi vær klar over at dette stoffet blir brukt av folk som vil skrive, de får ekstra inspirasjon, det er et slags konsentrasjonsstoff, ok? Men det er klart at hvis du tar for mye av det, det er ikke veldig bra, for du får ikke sove, og du koster, og du blir trøtt og sliten. Alt den energioverskuddet du får av det, det må du ta igjen senere. Hver bidige smule, og kanskje litt ekstra. Så du blir, hvis du skal si summa summarum, så blir du mer trøtt enn våken av det når alt er over da. Til slutt må du ta det hele tiden for å ha en normal. Ja, ikke sant? Så jeg kjenner jo mange som bruker dette vanlig, men du må jo huske på at dette er jo et av de best brukte medikamentene som også blir delt ut i hold. Men det er jo ikke noe sannhetssyrum det. Nei, det er det ikke. Det er helt enig i. Men jeg har skrevet en filosofibok om akkurat det her, ja, som heter Hjernen og Gud. Ja. Og altså kort versjon der, altså som jeg skriver det, at hjernen har et belønningskontor. Og når du stimulerer deg selv, så får du belønning av endorfiner, for eksempel. Og sånn som jeg har hatt det med meg selv, så jeg har aldri brukt narkotika eller noe sånt. Jeg har aldri hatt behov for det. Jeg er ikke... Og jeg drikker lite alkohol. Det kan gå 1, 2 og 3 år mellom hver gang jeg drikker alkohol. Ja. Men så kan jeg drikke alkohol og kose meg. Jeg kan drikke 2-3 øl en gang imellom og se på en god film og kose meg fælt. Ikke sant? Ja. Sånn. Men det er jo sånn at når du hopper fallskjerm, så blir det jo produsert lykkehormon. Ikke sant? Når kvinner shopper vesker og sko og sånn, så blir det produsert lykkehormoner. Når du spiller spill, folk spiller jo på maskiner og alt mulig, da blir det produsert lykkehormoner. Og det er jo, når man bruker narkotika, så tar man jo bare en snarvei. Fordi at de lykkehormonene finnes jo inne i hjernen allerede. Alt er inne i hjernen allerede, men når du tar et eller annet narkotika, så frigjøres det, så får du en sånn. Ja. Så du tømmer på en måte hjernen for ting som allerede er det. Og når du har rusen over, så er det tomt, og da får du jo nedtur. Da må du gå en stund før du kommer deg opp igjen. Men jeg får kick av å sitte her, for eksempel. Eller holde en tale for flere hundre personer. Eller gi ut en CD, eller skrive en bok.
Sånne ting får jeg ikke. Ja, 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 ja. Så det er jeg helt enig med Ove. Alt med måte. Ja, men jeg helt enig i det. For rus er en felle i den forstand at du går mot noe som gir deg energi. Og rus gjør det, men egentlig så skal det gå mot noe som gir deg energi som er noe altså, som er noe bra da. Men det er bare å se på meg, ikke sant? For det er jo, hvis jeg skal være avhengig av nå, så er det mat, ikke sant? Jeg elsker mat. Jeg kan ete middag 3 ganger om dagen, eller hvis det skulle være sånn da. Er du på sukkerkjør, eller? Hæ? Er du på sukkerkjør, glad i sukker? Nei, altså jeg holder på å kutte ut alt som heter sukker og sånn, ja. Men det er noe som heter insulinresistens, ja. Og sånn der at du legger på det. Men det er jo en greie da. Men jeg mener at man må variere. Altså, det er som en sirkel. Du må ikke gjøre en ting hele tiden. Du må ikke bare kjøpe væsker. Du må ikke bare hoppe i fallskjerm. Mm. Du må ikke bare kjøre fort. Du må ikke bare spille. Du må gjøre litt av hvert. Dra litt på ferie. Spise litt god mat. Litt kjærlighet. Litt av hvert, og så balansere og få litt sånn variasjon. Men det er jo den yin og yangen vi alle leter etter i livet, altså den balansen, ikke for mye og for lite, det er vanskelig altså. Mm. Ja, og så gjøre de riktige tingene, gjøre de gode tingene i livet, ikke sant? Sørge for at folk har det bra, sørge for at du har det bra, sørge for at det gir meg også et kick, ikke sant? Altså å prøve å være et bra menneske. Mm. Hvor er din take på rusmidler? Jeg har jo vært borte i det aller meste, egentlig. Ja. Men det passer ikke for meg. Nei. Så jeg tar meg et glass vin og drikker litt øl og sånn, og koser meg egentlig. Og det er vel sjeldent at det er overstadig, vil jeg tro, egentlig. Mm. Så ja, nei, det. Og det med at man kanskje noen andre hele tiden bestemmer hva som er riktig og gærent, kan skape en sånn skamfølelse hos mennesker, som riktig gjør at man kjører seg selv kanskje rett i grøfta, mens en større åpenhet og dialog rundt alt ville gjøre at det blir enklere å håndtere. Ja, det er det jeg egentlig er ute etter her, fordi jeg vil jo også si, som du sier, at det er en svakhet med deg selv, at det er derfor du ruser deg. Visst var det. Det er det med at jeg ruser meg også. Ja. Det er en svakhet. Jeg har noe greier der som jeg liksom har fått for meg. At, men så er det jo, du bader i en slags sånn ekstase, og en slags, jeg oppnår masse positive ting med det, men det er en svakhet med min personlighet som... Men det er det du vil litt frem til der, og det blir samme som når vi prater på telefon, da, og så hadde jeg prøvd å ringe seg, fikk i taket, og så hadde det vært på en snei. Så det er så bra da, da trengte du si dritt med det. Ja, da er du ferdig, da legger du deg på øyla, nå går du videre, ikke sant? Og jeg er helt ærlig. Da er du litt flat da, ikke sant? Men for meg, det plager ikke meg, men hvis jeg ser at du driver og kjører livet til grøfta, klart det, så plager du meg. Men samtidig, sånn jeg har lært deg å kjenne da, så er du er litt mongo. Nei, altså, du er av den typen som faktisk klarer å balansere, så jeg er ikke bekymret for deg. Nei. Hadde jeg vært bekymret for deg, så jeg satt på bilen og kjørte inn. Ja. Så jeg sa, nå, kamerat, nå er det bra. Mm. Nå holder det. Mm. Men så lenge på en måte jeg ser at du har kollen der, så det plager ikke meg. Nei. Nei. Jeg vet ikke hvordan dere tenker på forholdet hos. Nei, men han går jo på trening, og så går han på jobb, og gjør det han skal. Og podcaster, liksom, ja, og podcaster. Ikke sant? Og liksom, han funker, så det er jo lukter godt. Ja. Jeg gjør det jeg skal, men det er klart det koster litt ekstra. Ja, han begynte jo, han fortalte jo tidlig at han har vært narkoman og brukt det litt og sånn, men jeg har ikke noe sånn der han moralsk imot det, eller sånn, jeg fordømmer ikke noen eller noe sånt der, for det er ikke sant, det er hans greie, og min greie er bare at jeg er ikke sånn, jeg har ikke noe behov for det, ikke sant? Det er kanskje mest bekymret for da, hvis jeg på en måte har en kompis som walking the thin line, at du er liksom på kanten, er at innimellom, som vi alle vet, så tar dette livet rennefart, og så smeller det til oss midt i trynet. Og hvis du da på en måte har tilgjengelig
Så har jeg sett mange da, altså de har klart å balansere det, helt til at, liksom, at ungdomsdøv er, ting skjer eller noe, og så raser, så bare går det. Så på en måte, det med at du på en måte gjør det da, gjør deg også mottagelig for at ting kan gå. Men det er jo for eksempel sånn med amfetamin da, at inne i hjernen så har man noe som heter nevroner, det er cellene i hjernen som, det er som trær, de går, signalene går rundt, ikke sant? Og så er det støtteceller som holder de opp igjen inne i hjernen. Og når man bruker amfetamin så brenner man bort disse støttecellene, så det blir som en sveitserost på en måte. Det er kanskje en dum måte å forklare på, men det er den letteste måten å forklare på, at det blir liksom på en måte støttecellene inne i hjernen som holder nevronene oppe, de blir brent bort. Så det du sier at man har skadet i huet? Nei, det betyr at hvis han... Ja, det er det han sier. Nei, men jeg sier at det, hvis han får smell i huet, så kan han få hjerneblødning og bli lam i halve siden, ikke yes. sant? Ja, ja. Og det er jo en ting jeg har hørt, at folk som bruker amfetamin kan få hjerneblødning. Å oh, ja. Det er klart. Man blodtrykket går jo i... Altså, ja. Hjertet ditt dunker jo okay. som fall. Ja, ja, så det har jo en kostnad, ikke sant? Det er jo ute på... Det er sånn psykiatrisk sykehus som ligger ute i Asker, hva heter det igjen, jeg husker ikke i farta, men der er veldig mange unge folk som har brukt sånn her, man tar med en kork, GHB, ja, og de er jo konkursmentalt, de er jo lagt inn der og utbrent, for de har brukt opp alt som er inne i huet av lykkehormoner og ikke sant? Eller gode stoffer, så de ligger jo, er jo der ute, ikke sant? Så det er en bakdel, det er ikke bare fordel, men det er også rus og yngre, så, du har ikke funnet det. Altså, nå i dag så er vi er trygge nok på selv at jeg kan på en måte si at okay, min bruk av alkohol i perioder, det er en svakhet. Men det kunne ikke fått meg til sagt for 10 år siden. Så det er noe med at jo eldre vi blir, jo mer reflektert vi er, og kanskje safere kan vi håndtere livet vårt. Men når du er liksom 16, 17, 18, 19, 20 år, Så har du på en måte ikke skallet nok i veggen enda til å finne ut hvor er det jeg står hen da? Hvor er jeg? Du, jeg hadde en litt morsom take på den den cannabis-debatten som går nå. Ja. Fordi det har jo vært ungdomsopprørets stoff. Det er ikke noe tvil om. Ja, men det er hippie og sånn. Ja, altså det har vært i... Når jeg var ung, så var vi... Det var ungdomsopprør. Det var hippie-tida. Det var ikke akkurat hippie-tida, men allikevel. Og det har det vært frem til nå. Det har vært ungdommen som selger det. Det er ungdommens stoff. Og det er et slags opprør mot det etablerte. Ok. Så når vi skal drive og legalisere dette her nå og gjøre det statlig, hva skal ungdommen gjøre opprør med da? Hva slags stoff skal de bruke da? For det hasj er egentlig et veldig bra stoff for å... Hør nå, vet du hvordan det virket på meg når jeg var ung? Det var sånn, jeg var litt bajas, gikk på skolen, jeg slo litt her, og var litt sånn, så gikk jeg hjem og røyket av en bønne, og så tenkte jeg, fy faen, gjorde du det? Og så fikk jeg så kjeft av meg selv. Ja. Og det på en måte pasifiserer jeg litt, men de som røyker er jo faktisk de verste. Mm. De trengs å bli pasifisert litt. Så det er perfekt stoff til ungdommen. Så hva skal de bruke da? Når de skal være rebeller, så blir de egentlig bare roligere. Ja, egentlig så blir de det. Jeg mener at hasj og narkotika, det er... Vi har så mange problemer i samfunnet i dag, altså... Både med strømmen, dyr strøm, vi har dyr mat... Altså, alt blir bare dyrere og dyrere. Mm. Og makten slipper unna. Mm. Og jeg synes det er helt jævlig at folk bruker narkotika. Altså, fordi at i stedet for å gjøre noe med samfunnet og gjøre noe med situasjonen, så røyker de hasj. Ah. Og blir altså, jeg ser på det. Fordi at jeg har vært i Oslo i 40 år, og jeg har vært radikal hele tiden, og jeg har vært med på demonstrasjoner, og jeg har vært mye rundt omkring, og jeg ser at folk altså det fungerer som en svamp, det suger til seg alle radikale hele venstre siden blir bare slått ut ja, så hvor forsvinner alle radikale mennesker, hvor forsvinner de som gjør opp, ja? Jo, det er alt for mange av dem som bruker narkotika men Jordan Peterson Jordan Peterson var pratet på vei med pilsa og rødt hår og bla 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 også aktivist da, ikke sant? Var han? Nei, det var jeg som drev demonterte den også, ja, men hva med miljø og ditt og datstyr og hva etter hans
nå knuser jeg sikkert hele den setningen, altså, men det sånn jeg forstod utifra det, så forholdt det vanskelig med å rydde rommet ditt og sånne ting, men det med det metafor, for altså, hvis du drar hjem, så i stedet for å gå rundt og bare kle deg og være mot alt, hvis du går hjem og så jobber du med deg selv, og så gjør du en god utdannelse, så ter du deg som folk, og så rydder du rommet ditt, så kan du faktisk komme inn og forandre det du ønsker å forandre på. Men at du gir faen og rydder rommet ditt, og farger håret ditt rosa, og pilser ører og neser, og kinn og alt sånt her, og bare skriker nei til alt, ingen kommer til å høre på deg. Du får ikke forandre enn ditt, og da kan du sitte og røyke så mye marihuana du vil, og så skjer det ikke en dritt. Men hadde du skjerpet deg og stått opp på morgenen, og så studert, tatt litt filosofitimer, jobbet videre, så kunne du komme deg inn på Stortinget og gjort en forskjell. Men du, jeg har ikke tenkt sånn at det er en svamp. Altså, av dem som ønsker å gjøre opprør mot det etablerte, de røyker bort det. Nå sitter jo dere to her, og dere har jo aldri røyket hasj. Jo, jeg har prøvd, men det passer. Så da vet du hvordan det egentlig fungerer. Det gir et skråblikk på samfunnet. Det blir lat. Ja, men det gir et skråblikk på samfunnet. Det er ikke tvil om. Du ser ting på en litt annen måte, og det er i og for seg helt ok. Det er bare det at sånn som det er nå. Ja. Du må ikke røyke hasj hele tiden. Nei, for det er Grete Rode, det er sunt, så jeg kan ta med mornings. Men det er det vi vil til, at noen få sitter og røyker alt. Vi hadde delt på det litt, grann, så hadde det vært ok. Poenget er jo, skråblikket har du antagelig. Altså, det er ikke sånn at bare at jeg tar to trekk med et eller annet. Oi, nå fikk jeg skråblikk. Jeg har hatt det skråblikket, det er bare at det forsterker de tankene. Men jeg gjør så, det. Altså, jeg ja, mener jeg tror ikke at du plutselig skjønte at... Men det er litt hallucinogent. Det gir et litt annet perspektiv på samfunnet. Det er ikke tvil om det. Altså, du gir et litt sånn skråblikk inn fra samfunnet på en observerende, litt rar måte, for det skiller deg fra å være deltaker, så du ser... på en måte samfunnet litt utenifra. Ja. Og det kan være bra, men å sitte og røyke hasj hele tiden, nei. Du, forskjellen på for hasj og marihuana, hva er den store forskjellen egentlig? Folk i USA røyker marihuana, det teller ikke, men hasj, det er det narkotika. Du vet, hasj er egentlig bare en måte å konservere marihuana på. Ok, så det er samme greia? Samme greia, men nå er det jo så jævlig mye forskjellige styrker og alt mulig med denne marihuana, men å røyke det stinker. Altså hvis du hadde røyket det her, så hadde de lukta det ut på gata der nede, altså. Ja. Så jævlig røyker det lukta det greiene der. Marihuana kan man jo bruke som medisin, og det er mange som har gått av, som har smerter og kreft og alt mulig rart. Altså der, det kan også fungere... Altså de stoffene som er i hasj også, det kan være bra for autister, for eksempel, som... Autister har en hjerne som går sånn, men de roer ned og de blir slappet. Jeg hadde ferdig sår i magen en gang i tiden, som holdt på å ta livet av meg sånn smertemessig. Det er sikkert 10-15 år siden eller annet. Og så jo mer smertespillene tar, jo verre ble det så såret og greier. Mm. Og da var det en eller annen dude jeg pratet med, og han ordnet seg, jeg fikk sånn marihuana-te. Men det jeg husker da, var at jeg ble ikke speisa, men det tok bort smerten bare. Men jeg ble ikke, altså, det var ikke sånn at jeg svarer, øy, halla, ikke sant? Det var ikke noe det, men det tok bare bort smerten da, men det var 2-3 dager jeg brukte eller noe. Men jeg fikk aldri noe rus ut av det. Og det blir jo litt sånn som å prate med morfin. Hvis du har knekt ryggene på 4 plasser, og du får morfin, så blir du ikke avhengig av det. Men hvis du ikke stopper å bruke morfin i det smertet avtar, så blir du avhengig på 1, 2, 3. Men du, det der rotteforsøket hvor de gir altså morfin og kokain til rotter i bur, så blir de avhengige. Men med en gang de lager et rottesamfunn som rottene trives i, så vil de ikke ha. Nei. De vil ikke ha den kokain og den morfin, så de blir ikke avhengige, så det er litt av livssituasjonen. Men nå ble det cirka egentlig møtt litt rann, da, forhold til hva vi pratet på først. Ja. Har vi det bra? Så gidder vi ikke å ruse vårt, ikke sant? For hadde vi på en måte levd på en sydhavsøy nå, og slurpet oss og kokosnøtter, og du har bare gått rundt der og hatt det helt ordentlig, ikke sant? Ikke noe mas, ikke noe skatter, ikke noe styr og stel, så hadde vi ikke gødde å ruse her. Nei, det er en svakhet, en defekt hos meg, som jeg egentlig ikke har lyst til å snakke om akkurat i dag. Når jeg skal ta det en eller annen gang, for det er jævlig personlig. Og det har noe med sex, og det har noe med det å gjøre, som jeg liksom har innbilt meg selv. Men jeg har jo kjent veldig mange folk, altså helt fra jeg var 10-åring, som har røyket mye hasj. Ja. Og du merker det, ikke sant? De... blir sløv, de blir glemsk, de stiller samme spørsmål, når man røyker mye begynner de å stille
spørsmål. Hva jobber du nu? Så kan man sitta och prata med. Hva jobber du med? Spør dem gang på gang. Nei, jeg er ikke enig. Og du merker etter hvert de blir mer... slutter å rydde hjemme, de orker ikke stå opp om morgenen og gå på jobb. Til slutt så ender de som uføretrygda. Det jeg helt enig i. Jeg har sett dem som røyker ofte okay. bli kjedelige. Altså. Ok, også, det greit, men jeg kjenner også, nå folk som har røyka i 40-50 år snart, og de helt oppegående. Ja, men jeg har sett okay. folk... Også, hver dag? Og så de går, har gått videre til amfetamin og heroin og tyngre stoffer, og mange av dem døde av overdoser, ikke sant? Ja, det ikke tvil om det. Så det en... en rekkefølge sånn der på det utvikler seg. Men det fordi det i samme miljø. For det i samme miljø. Ja. Egentlig så har de ikke disse tingene noen ting med hverandre å gjøre. Altså hasj har ikke noe med amfetamin å gjøre. Bortsett fra at det finnes i samme miljø. Ja. Ikke sant? Ja, ja. Og da det en utvikling der. Ja, ja. Men det som var litt fett da, det Dag Thomas sier med det rottekjøret. Så vi har jo vist det nå da, ikke sant? Og det så de altså gutta under Vietnamkrigen som brukte heroin, så det tøt, ikke sant? For det som skjedde der, hvis jeg forstod det rett, var at alle drev røyka hasj eller med Mariana. Men så pratet vi om det stinker jo, lukte jo overalt. Så de fikk stryk av befallet og fikk trøbbel, ikke sant? Og så fant de hvis de røyka heroin, så lukta det ikke. Så da blandet de heroin i sigaretten, så begynte de å røyke det. Og så var det sånn der type 4 millioner soldater eller noe, eller 400 000, altså det var noe helt sånn kokostall, som gikk på heroin. Men når de kom hjem, så var det 95% som bare sluttet på dagen. Oh, ja. Så lenge de tok dem ut av jungeren, og at folk skulle drepe dem hele tiden, så hadde de plutselig ikke behovet mer. Så spørsmålet jo da, når jeg da går og kjøper meg sixpack med øl, eller går ut på byen, eller, altså, er det for at jeg i det rotteburet jeg ikke trives i? Ikke sant? Er det der vi, altså, er det det som gjør at vi alltid... Men det jævlig... Og det ser du i USA og i slummen der. Der de lever jævlig tøft, der det jo mer crack og metamfetamin. Ikke sant? Ja, men det som vi glemmer litt, at det jo en egen økonomi der. Det jo et eget samfunn med en egen økonomi. Og det en stor drivkraft til at det i det hele tatt finnes. Det må vi ikke glemme, for når ungdommen ser hvor lett det å... skaffe seg damer, biler, altså penger, så det penger og energi, og de suges mot det. Men jeg har drevet mye med musikk, og lagd låter, skrive låter, spille gitar og sånt. Jeg har gitt ut en CD. Hva heter den? Den heter Storbyjungel. Storbyjungel? Ja, men for veldig mange år siden så drev jeg og spilte med en del folk og øvde. Og jeg hadde skrevet låter og bestilt tid i studio. Vi skulle gå i studio dagen kvelden før, så... Altså, før vi skulle gå i studio, så var det jo øving da, kvelden før. Men da blir det litt øl og hasj på noen av guttene, og da... Og når jeg da møter opp i studio dagen etterpå for å spille inn, så kommer jo... kanskje en eller to, resten kommer ikke sant? Så det blir jo veldig sånn der at du altså, det slitsomt å forholde seg til også musikere som bruker hasj, ikke sant? Så jeg har lært meg etter hvert at hvis jeg skal ha någonting gjort, få ting gjort og utrette ting, så kan jeg ikke forholde meg til folk som røyker for mye hasj, for det skjer ingenting. Det blir bare masse prat, sitte på puben og røyke og drikke og prate om at jeg skal gjøre dit og datt og dit og datt. Og jeg en sånn der som setter i gang og gjør ting og sånn. Prøver å få ting til å skje, men jeg har opplevd mange ganger at du får ikke ting til å skje hvis du skal forholde deg til rusmisbruk. Nei, du har litt rett angående det der med hasj, for det alltid mye tanker og ideer og sånn, men du blir veldig passifisert av det samtidig. Så du har litt rett i det at det kan bli mye høye tanker og prat og veldig lite action. Men hvis folk... Samme er det med alkohol også. Ja. Nei, jeg aldri så glad i folk og har lyst til å ordne på dette, skal vi ordne og lage. Ja, det synes jeg er så synd. Jeg kan våkne morgenen etterpå, så er det bare... Ja, det så synd at alkohol sånn, for fordi man sitter og har veldig mye kule samtaler, og så dagen etterpå så må du bare trekke fra 30%, for du må bare tenke at de hadde jo drekket. Så er det sant det de sa? Eller, ikke sant? Så det veldig dumt at det sånn, men alkoholen sånn. Men nå sitter vi jo her på en podd, vi sitter og prater om narkotika og rus og sånn. Så sitter jeg og tenker at ok, det masse folk rundt omkring i Norge som ikke bruker narkotika, som ikke bruker alkohol, som har en dyr strømregning, som har dyr bensin, som har dyr mat, ikke sant?
Og som gjerne vil være med og delta og gjøre ting, ikke sant? Mm. Mm. Og jeg vet ikke om jeg gidder å bruke så mye energi på å forholde meg til folk som bruker narkotika og sånt der. Fordi jeg skal gjerne støtte deg og komme og styre podden din neste uke og styre kamera og sånt. Men altså, jeg vet at hvis jeg skal få gjort noe ting og bidra i samfunnet mot dyr mat og dyr bensin og dyr strøm, så må jeg ha kontakt med folk som ikke bruker narkotika. Og det er folk flest er sånn i Norge. Det var bare grunnen til at jeg ville ta opp dette, er fordi jeg hadde lyst til å bare være ærlig om det. Men det, ikke, det er ikke det at det burde være noe hovedtema i podcasten her. Men poenget som er viktig der, og jeg støtter deg veldig i tankene du har rundt det, men som bare, så dem som du hører på skjønner det også, for Dag Thomasen så handler det om at du skjer ut en gang og blir ta en fest. Altså, du bruker ikke noe rusmiddel i hverdagen din. Altså, du er ikke noen narkoman som går rundt. Er bare, jeg er mer nykter enn de aller fleste. Ja, spiser sunt og drikker vann. Altså, men en annen ting er jo det at han er jo, Dag Thomas, han er jo en raddis. Han vet ikke selv. Vet ikke hva det betyr engang. Han er en raddis selv om han ikke vet hva det betyr. Ja. Og han står jo for veldig mye bra da. Så klart. Får veldig mange fine folk til å komme på podcast og sånt. Ja, kjempebra. Sant? Men han opponerer jo mot makten, ikke sant? Ja. Hvis han ikke står frem og er ærlig og sier at sånn og sånn er det, så kan de misbruke det mot han, ikke sant? Mm. Mm. Hvis du blir redd, ikke sant? Jeg tør ikke å si det, og det er kanskje noen avslører at jeg er narkoman. Mm. Mm. Da er det bedre at du sier det på forhånd. Mm. Helt riktig, Ove. Og det er en av grunnene til at jeg ville si det, for jeg vil sannheten sette deg på en måte fri og gjøre deg usårbar. Mm. Mm. Så det er ingen som kan ta det, for nå har du sagt det, ikke sant? Mm. Ja, det er fair. Og hvordan du gjør det videre, det får bli din ting. Men det blir ikke mye å ta den for ting. Men du, hvis vi skal skifte spor på planen her. Altså, du driver og skriver en bok nå om Mr. Klovnerud. I utgangspunktet så liker jeg nesten ikke å nevne navnet på mannen du skriver bok om. Du, har han byttet navn? Hva er han heter for noe? Jeg aner ikke, men i utgangspunktet så hadde jeg sånn take rundt han, at jeg gidder ikke å gi en oppmerksomheten, men du hadde en litt sånn kul take på han, Anders. Ja, altså jeg skriver bok om Anders Behring Breivik, og jeg er snart ferdig med boka, og han har fått alt for mye oppmerksomhet rundt denne politikken, at han er høyre ekstrem, og nazistiske tilbøyeligheter, og han står frem i media og manipulerer alle med politikk. Ja. Men han kan jo ikke noe politikk. Han er helt verdiløs når det gjelder ideologier og hvor ideologiene kommer fra, hvem som har startet det og sånt. Han er rett og slett en lystmorder. Ja. En sadistisk lystmorder. Han har suttit i årevis og spilt spill da. Ja. Og han kom til nivå 70 i spillet, så kom han ikke lenger. Hvor langt kan han komme? Den gangen han spilte, så kom det, nå kan du komme lenger, men den gangen han spilte World of Warfare, altså, så kom du til nivå 70, og da blir han en justitiarius. Og han blir leder av sitt eget laug og sånn. Så 70 er topp? Ja, han nådde 70, ikke sant? Men jeg mener at han har Aspergers syndrom. Og Aspergerne er sånn at de kan ta til seg veldig mye informasjon, og de kan transformere det og gjøre det om. Så han har tatt alt det han kan i spillet og overført det til den virkelige verden og transformert det og brukt det. Så han har, altså, jeg mener at 22. juli på en måte er nivå 71. Han har gått videre fra nivå 70 i spillet, og så tatt det med seg inn i den virkelige verden og laget nivå 71. Og det er for hans egen forlystelse. Altså, han er bare et svin. Jeg vet ikke hva jeg skal si, men det er kanskje mye verre enn det også. Ja. Altså, han har koset seg og drept og spilt og skyter dagen langt fra morgenen til kvelden. Så har det blitt kjedelig, og han har gått ut av spillet og transformert spillet inn i den virkelige verden og laget nivå 71, og han har planlagt det. Og han har gått rundt på Utøya og drept folk for sin egen forlystelses skyld. Han er rett og slett en sadistisk lystmorder, ikke sant? All politikken han prater om, det er bare tull, det er bare fake. Det er hans,
Har du tenkt på det, hvis du ser på Lenin, og du ser på om det Putin, eller om det Adolf Hitler, eller om det Stalin, tror du mange av dem at det bare rett og slett var sadistiske svin, og så har de bare gjemt seg bak en plantat av en ideologisme? Nei, altså, det jo spesielle personligheter, sånn som Hitler og Quisling da. Ja. Jeg kan ikke så veldig mye om akkurat Lenin da, en slags personlighet, men Hitler, han var jo en enstøing. Han var ikke inne i noen miljøer, han holdt seg for seg selv, han hadde få venner. En av de få vennerne han hadde var Quisling. Quisling var jo nede og møtte han 11 ganger. Oh, ja. Så Hitler og Quisling var jo gode venner, de hadde samme vibber. Men Quisling var jo også en enstøing. Han hadde ikke noen venner eller få venner. Han var den beste eleven på 100 år när han blev utdannad som befal. Ja. Quisling kunde massa språk och sånt, men han var helt värdelös när det var gällt sociala ting. Så jag menar att Quisling och Hitler, det är samma typ av personlighet. De kan mycket, de husker gott och de transformerar verkligheten och de vet själva att de har ämner då. Så de blir det jag kallar för hypernarcissister. Alltså det är inte bara det att de är narcissister, men de är hypernarcissister. Men det har alltid sånt, ett sånt problem att förstå. Det har jag sett massa dokumentärer och jag klarar inte få en förståelse för det. Det är ju när sån som mig och dere värver oss in i härer eller polisstyrkor dit och dat och följer ordra. Alltså, hur kan såna typer människor vi da, som mennesker, som har vår energi og vår ideologi og vår samvittighet, hvordan klarer de å drive med seg så mye folk? For Hitler drepte jo ikke mange med hånda si. Nei, ikke sant? Det var litt tvil med en kjæreste han hadde. Men det var jo besteforeldre til dem som bor i Tyskland nå, og oldeforeldre der. Hitler han bodde i Wien på et sånt herberge. Och då satt han i en krok på ett bord och han satt och tegnade bilder och postkort som de sålde då. Det var en måte att överleva på. Och där in på det herberget, in på det rummet så satt de och diskuterade politik och sånt då. Av och till så slängde Hitler fra sig penna så reiste han sig upp och så hållt han sån kämpetaler och blev han utdannade sig på en måte som retoriker där på det herberget. Han bodde där i cirka 5 år då. Men efter att Hitler var färdig eller första världskriget var färdig. Ja. Och i mellomkrigsåren så drog ju Hitler till Tyskland. Mm. Och han kom in på en sån där ullstuga och där hade de som politisk möte. Och Hitler det var en som föreslog att de skulle lösriva Bavaria i Tyskland till att bli en egen stat, ett eget land. Och Hitler han röjsade sig upp och han holdt en kjempe flammende tale, ikke sant? Og det var hans måte, da skjønte de andre at han var en god retoriker, og da begynte det sånn. Men så Hitler, han hadde sine egenskaper, han var... Men hvordan, altså, hvordan få med et helt folk ja, på noe så grusomt? Altså, hvordan... jeg mener du har misforstått hele 2. verdenskrig, men det er samme. Ja, men altså, når Hitler begynte den ølstuen der og holde taler, så var det soldater som hadde vært med i 1. verdenskrig. Hardbarka soldater som hadde krigserfaring, de hadde erfaring med å organisere seg og slåss. Och Hitler höll taler för dem och det blev ju disse brunskjortene och Hitler fick ju tag i folk med en gång som man kunde bruka till att bygga upp. Men det hade inte han Breivik. Nej. Breivik han kände ingen. Han prövde att skapa sin egen grej också som Hitler. Han började prata om vad heter det sån där han riddare och ja, stämmer det. Ja, och knight så tempelriddare och sånt så han prövade att värva folk han lagde en sån här fake organisation som heter Knights Templar som han pratar om som han skriver om i manifest och han Breivik prövade att värva folk som han tror är högerorienterade och nationalistiska till att bli Knights Templar när han Breivik hållt försvarstal i rätten så sa han att Norge må gi disse Knights Templarne og disse 2% av Norges land og rike, så de kunne få sin egen stat og sånt. Oi da.
Så han, Breivik har jo prøvd å bygge opp det her med Knights Templar og verve folk da. Men han har jo ikke, han prøver akkurat som, som Hitler jo. Men Hitler hadde jo soldater da, som var, hadde kriger, men Breivik hadde ingen. Men tenk, altså jeg har jo sånn utgangspunkt etter det første gang jeg pratet med han, om han foran noe kamera eller noe som helst noen gang. Og det var bare sånn, jeg hadde ikke lyst, altså jeg ønsket ikke gi det type vesen og oppmerksomhet. Men samtidig så ser jeg jo, altså, take-a dine nå er med på en måte å rive han ned, og det er jo en positiv måte å prate på han. Men hva er deres take som forhold til med det, all den medieoppmerksomheten han fikk? Og den, altså, er det verdt å prate på? Altså, er det viktig å skrive bok om det? Eller, altså, altså, hvor? Jeg tror alt er verdt å snakke om, jeg. Ja. Egentlig. Hvis ikke så, ja. Ja, tror jeg ikke det funker så veldig bra. Snakker vi ikke om det, så kan det gjenta seg, ikke sant? Ja. Og det er det vi ikke vil. Du, når det gjelder den 22. juli, så har jeg en gjeng med folk som tror at det var flere skyttere, og det er jo en stor sånn... Er det? En ganske stor konspi-variant som mener at det var flere skyttere, alt den greia er en stor konspi, men Ove mener jo noe helt annet. Altså, jeg mener rett og slett at Breivik, han lagde bomben og sprengte den i regjeringskvartalet, kun for å avlede politiet lenge nok til at han kunne dra ut i Utøya og skyte så mange som mulig, for sin egen forlysteste skyld, for å se hvordan det var å drepe mange folk i virkelighet. Han er rett og slett en lystmorder, ikke? Du, nå tenkte jeg kanskje at Kristus har ikke snakket så veldig mye nå. Jeg har ikke lyst til å snakke. Men du må. Ta jævla litt plass der. Men du må. For det... Når du tok kontakt med meg og når det gjaldt The Great Reset, så utviklet det The Great Reset seg til noe annet med han, Mr. X. Fordi det første seminaret ble jo et seminar om naturrett som The Great Reset handlet om. Men neste seminar så overrasket han litt grann med en liten annen vri. Og det har utviklet seg til å bli noe som du er en sterk deltaker i, ikke sant? Hva er The Great Reset? Ja, det er jo eliten som liksom vil påføre oss et levesett fremover i tida da, hvor de har et narrativ på det hele. Men det at de har kalt det podcasten The Great Reset, er det litt sånn, det egentlige innholdet der var jo naturrett. Så det er det med å bli mer selvstendig da. Selvforsynt og selvstendig i seg selv, uavhengig av systemet kanskje, mer uavhengig av systemet. Det er narrativ, altså det med at eliten da, skal kue oss hattemakere, det vet jeg det er mange som tenker, herregud, jeg er ikke veldig på konspegreiene, så jeg kjenner liksom håret reiser litt når jeg begynner å prate på det, men samtidig så er det sånn, se hva som har skjedd. Om det var russere i gamle dager, eller om det er tilbake til romertida, så var det jo, altså du hadde en politisk, du hadde en elite, og så hadde du folka i gata, som spiste crumbs, som lå på bakken, ikke sant? Brød og sirkus, ja. Så brød og sirkus, hele opplegget. Så det er jo ikke sånn at en siste diktator døde med Stalin og Hitler, for å si det sånn. Altså det er jo nye folk, så vi er jo dumme hvis vi ikke passer oss litt, da. Følge med. Ja. Men det ble noe annet ut av det enn naturrett, for det utviklet seg til å bli noe som ble kalt for karma. Ja, det er jo, altså det er jo så mye sensur og sånn på sosiale plattformer, ikke sant? Og veldig mange meninger og tanker rundt ting blir sensurert eller skyggebanna, sånn at ikke andre allmennheten får se det. Så da var tanken at ok, man må kanskje opprette sin egen private plattform hvor vi eier det, hvor vi bestemmer over det, hvor det er en større frihet til å kunne snakke om alt da. Så da er det opprettet en egen plattform for det, og det raser på med folk hele tiden. Men det skal jo bli noe mer også, for det skal bli et eget samfunn, ikke sant? Ja, det planlegges hele tiden i dialog med medlemmene da. Nå er de ikke medlemmer i så henseende helt ennå, men alle som er interessert i å være med i bevegelsen på en måte, har man dialog med hele tiden, så det er input fra massene som avgjør hvilken vei dette går. Det er også, da, hvis jeg har forstått det rett, er det liksom en type samfunnbevegelse
som handler om at du skal ha en frihet selv, dele kunnskap og tanker som gjør at du blir mindre avhengig. Og mindre styrt og bestemt over. Ja. Tanken bak er at det går til helvete med det økonomiske systemet, og de prøver å planlegge en redning på det. Rett og slett er mange som tror at det økonomiske systemet kollapser totalt nå, og jeg er til dels enig. Veldig mange har mistet tilliten nå under disse siste årene. Mistet tilliten og blitt redde, og ser at de kjører bare på, gjør akkurat som de vil, og med tvang og alt mulig sånn i tankene, så tenker man på hva slags fremtid er vi møter, og da kanskje man skal ha et sikkerhetsnett. Må gjøre noe selv. Ja. Gjør seg uavhengig. Så det er bare fordi du er avhengig at de får lov å gjøre det. Da. For du har blitt en stor del av den gruppa Karma, ikke sant? Ja, jeg prøver å bidra som jeg kan. Da. Hva er det du driver med der? Alt teknisk, alt som har med teknologi å gjøre, som prøver jeg å hjelpe til med. Så det er spennende. Ja, det er spennende. Men ta med på reise da. Great Reset, altså der, du har jo sikkert forskjellige fargetoner og styrkegrader på teorier rundt det, men tar vi del av det verste, dem som er helt ute på spissen, hva er det folk tror? Hva er det folk tror skjer? Ove tør jo ikke å si hva han tror om det der helt, Ove. Jeg tør jo å si det, men det er veldig kontroversielt. Det er jo de 1000 rikeste selskapene i verden, og de rikeste menneskene i verden som faktisk styrer alt og som prøver å resette alt. Da. Hvorfor vil de det? Hvorfor vil de resette? Fordi økonomien er ferdig med å kollapse totalt på grunn av gjeldsmengden er for stor. Nei, jeg tror rett og slett at det er på grunn av makt og penger. De styrer alt. De styrer FN, EU, IMF. IMF styrer jo norske regjeringer. Hva er IMF? International Monetary Foundation. Det kalles for valutafond. Ok. De har kontroll. De gir råd til regjeringen da. Så Støre hører på dem? Ja, Støre og altså, tenk på for eksempel Siv Jensen i Fremskrittspartiet. Hun lovte masse før hun kom til makten. Hun skulle gjøre sånn og sånn og sånn. Var helt borte? Hun ble helt borte. Når hun plutselig ble finansminister, så fikk hun beskjed av IMF og EU og NATO og alle de her FN. Du må gjøre sånn og sånn og sånn og sånn. Og hun ble borte. Og hun måtte bare gjøre sånn som de sier. Ja, det er de som styrer. Lar alle de folkene seg true til stillhet da? Hvorfor er det ingen som kommer fra? Det er de som styrer. De styrer Norge, ikke sant? Det er ikke norske politikere og norske regjering som styrer Norge. Så sammen med han Vedum. Han lovte masse, han skulle gjøre sånn og sånn. Ja, du stemte til Senterpartiet, ikke sant? Jeg stemte til Senterpartiet. Han lovte at folk skulle få så bra, og strømmen tilhørte norske folk, og Vedum var så koselig, vi skal ha det varmt og godt i stua, og få strømmen tilhøre oss og sånt. Han bøtte med løgn, vet du? Så, ja, nei, men han visste ikke bedre. Jeg sendte jo en e-post til Vedum på Stortinget, forklarte han at det er IMF som styrer over Norge og politikerne som sitter i regjering og sånn. Jeg vet ikke om han Vedum en gang har lest det, men den e-posten. Men når han Vedum kom til makt og ble finansminister, så må han lære hvor skapet skal stå, hvem som styrer og bestemmer. Og det er ikke norske politikere som bestemmer over Norge. Norge er bare en region i det her. Men har du en teori på hvordan det skjer? Blir de dratt inn på kammerset og får seg to tette badete? Ja, minst, ikke sant? Og hvis du ikke gjør som de gjør, så ja, kan du få hjerneblødning eller andre ting, ikke sant? Så gjerne, har vi norske politikere som har fått hjerneblødning? Ja, det er det. Hvem da? Bastesen, for eksempel. Jo, men han var 150 år da, og Nei, men altså, det er noe som heter kaffesyre, som finnes i all frukt og grønnsaker, ikke sant? Hvis du tar ut det og putter det i maten, så kan du få hjerneblødende som rotten. Da finnes det to laboratorier, tror jeg, i USA, som kan finne ut om du har fått kaffesyre, og et i Israel.
Men du må inn på laboratoriet i løpet av 48 timer. Hvis ikke, så blir det borte. Akkurat som du etter masse frukt og grønnsaker, så er det også kaffesyre der. Men de, altså, jeg påstår ikke at jeg hadde kaffesyre i maten til han Bastesen, men han, Bastesen stod frem på Stortinget og sa at Bilderberg-gruppen må forby, ingen på Stortinget må få lov å være Bilderberger, det må forbys. Mm. Det er en naturlig ting å si. Ja, og så to dager etter, han, jeg tror han var ute og spiste middag med en del gjeng av den der stortingspolitikeren, og to dager etterpå, eller noen dager etterpå, så fikk han hjerneblødning, ikke sant? Ok. Altså, det er jo en konspirasjonsteori, ja, ja, ikke sant? Ja, ja, ja. Og det innrømmer jeg jo gjerne, ikke sant? Men man kan bare se på hva er det, altså, blir det, jeg stiller meg spørsmål, i går og i dag har jeg stilt meg spørsmål, blir Vedum trua at de tar familien hans, eller tar de Vedum, eller hva er det som skjer? Hvorfor har de klart å stille Vedum og få han til å bli stille? Liksom? Jeg tror ikke at det er bare maktkåthet da, om det er redd at han skal bli vippet på noen stoler lenger ned i hierarkiet. Så Ove tråkker til og... Ja, men det, det er et eller annet som skjer, altså de... Ja, altså, det stemmer jo ikke hva han sa på fjernsyn før valgkampen. Ja, både... For hva han gjør nå, det blir jo ikke riktig. Altså. Nei, Støre og Vedum... Har du sett at Støre har sett som han blir 150 år nå? Han begynner å bli grå, altså. Han sliter. Det er ikke rart, det er ikke lett å styre Norge nå. Med all den motgangen. Men er det dem som har vippet på grøftet? Var tante Erna med og banker henne? Nei, men altså, jeg har jo tenkt helt siden jeg var barn, ikke sant, at strømmen har norske folket betalt ned, kraftverkene tilhører norske folket, ja, ja. Og sånn som olje og vann og alt tilhører oss, ikke sant. Nå har de selger dem ut alle statlige bedrifter. De, jeg eies det andre bedrifter. Hæ? Jeg mener at vannkraften vår ikke eier seg Norge mer, liksom? Ja, altså, nå får vi jo vannmålere. Altså, det blir delt opp i selskaper. Noen skal eie vannrørene, og noen eier vannkraftverkene, og noen skal eie vannet. Altså, der, de må begynne å betale avgifter, for det blir privatisert det også. Men Chris, du sa noe i bilen på veien. De utjevner EU, ok? Ja. Sånn at vi som har det litt bedre, vi skal få det litt verre, og det er vel det de er på vei til å gjøre, sånn at vi skal ha det litt likt overalt. Kommunisme? På en måte, ja. Og det eneste måten å gjøre det på, er at de grabber til seg alt sammen selv og fordeler det. Hvis ikke, så går det ikke. Nei, ikke sant. Ja, og det er kommunisme. Ja, ja, ja. Ikke sant? Så jeg tror kanskje... Har vi noe mer? Jeg tror kanskje ikke de blir trua på den måten der, men det er rart at Vedum har snudd sånn som det der, men alle de, jeg tror de andre er med på og tror at de gjør noe bra, men det går utover den norske befolkningen. Vi kommer til å få det verre her. Mm. Men det er jo sånn der... jeg kan ikke politikk, så... Ikke jeg det. Men hvis du tar Vedum eller han Støre da, eller Jens, eller... så... magefølelsen min da, altså min sansen min, er at jeg har bare null respekt for dem. Og jeg hadde den gjengen kommet inn på kontoret her nå og skulle skravle, så hadde jeg ikke syntes det hadde vært noe svært, og hadde vært god middag hjemme, så tror jeg hadde valgt heller tiden å kose meg med kjøttkaker, brokkoli, makaroni og brun saus, i stedet for å bruke tiden på dem. For det er liksom en sånn elite som jeg har ikke noe respekt mer for dem, for de har jøget for mye, og det går ut over de svakeste. Men ta for eksempel Sylvi Listhaug i Fremskrittspartiet. Ja. Hun prater bra for seg, hun ser hva som er galt i samfunnet, hun sier at Fremskrittspartiet og henne skal gjøre sånn, og vi må rette opp det, og det er en skam, og de pensjonister har det for dårlig, og det er for dyrt med mat og strøm og bensin og allting. Og sammen med hun i Venstre som er leder der, jeg husker ikke hva hun heter, altså hun kommer jo også med masse gode forslag. Sett dem inn i regjering, la Sylvi Listhaug bli finansminister. Med en gang, de kommer til å sette på plass med en gang. Hun, alt det hun har lovt blir bare bort. Du får ikke lov å gjennomføre noe av det. Jeg husker ikke hvilken podd det er, men hvis du roter ned over i poddlista mi, så har jeg hatt en podd med Sylvie. Mm. Og min opplevelse av hun var at det var liksom, der hadde jeg en god magefølelse. Mm. Jeg opplevde at hun kom fra et godt stelle, og hadde liksom et rent budskap å komme med da. Mm. At det var jævla lite kludder. Så jeg, liksom, tanken min var sånn, jeg hadde ikke hatt noen problem med å sitte og spille Ludo og Yahtzee med hun på hytta i helg. Jeg tror ikke vi hadde vært uvenner, altså hun virket, var en likeable dame.
Og så synes jeg at hun hadde liksom kommet fra en bakgrunn som jeg kan resonere. Altså, hun er vant til å få møkkende negler og potte... Altså, godt stykke. Ja, men det jeg sier akkurat som Vedum. Hun lover masse og sier veldig mye bra og ter seg bra og fremfører seg bra. Men får hun makt, så blir hun kneblet akkurat som alle de andre. For ja, men er det maktsyke eller er det trusler, tror du? Nei, altså, det systemet, de som styrer verden, styrer Norge, de styrer politikerne. IMF og EU. Men finnes det bevis for det at IMF at de har direkte kanaler? Ja, det er bare å google. Google regjeringen. IMF /regjeringen.no, så står det jo om IMF der. Det er bare å lese. Gå på regjeringen sine hjemmesider. Står alt sammen svart og hvitt. Gro Harlem Brundtland er en sånn person jeg har litt sånn uggen magefølelse på rundt. Mm. Jeg vet ikke om man, men det virker sånn der. Det virker sånn ærlig groms da. Ja, men altså, Gro Harlem Brundtland har jo jeg mener at hun er mer sånn at du har de politikerne som vil godt, som vil i utgangspunktet vil norske befolkningen godt, som lover å si sånn og sånn og sånn, og så kommer de til makten og blir kneblet. Men så har du de politikerne som har makt, som vet hva de gjør, som gjør dumme ting, som altså, gjør det bevisst. De er med en del av systemet, ikke sant? Og det jeg mener Gro Harlem Brundtland er mer inne i det, ikke sant? Og jeg pådriver på det. Og jeg pådriver. Hun er en del av altså, gjengen. Da. Men det er ikke sikkert at det ligger en helt ondskapsfull tanke mellom det å fordele ressursene likt over hele Europa. At det begynner med ikke sant? Så det går an å få disse politikerne til å tro at de egentlig gjør noe bra, men de lyver for oss. Ja. Det er ikke akseptabelt for meg. Det er vel noe med klima og kloden og alt ja, mulig, at mennesket er vedtatt som fiende av kloden, så er det vel kanskje noen som ønsker å gjøre noe med det da. Mm. Ja, det er det går på. Ja, jeg mener jo at miljøet, altså helt klart at vi må rødflagge, altså vi altså, bruker kua folkens, vi trenger ikke drite ned kloden vår med kjemikalier og plastikk. Altså, det er lov å bruke hu, vi trenger ikke oppføre oss en idioter. Men jeg tror heller ikke at den sprekk på midten i morgen, om vi ikke hører på hun der svenske jenta. Men det er klima og miljø er to forskjellige ting, og det er jo ikke en eneste miljøbevegelse igjen som prater om miljø, de prater jo bare om klima. Hva er forskjellen, mener du, klima og miljø? Altså, klima er jo CO2 og nå det nye nitrogen og sånne ting, og varme og greier. Ja. Oppvarming av kloden, som vi tror på. Ja. Miljø er jo gifter og dritt og mulig vann og plastik ja, okay, og greier, ikke sant? Okay, ja. Så det er jo viktige ting å ta tak i. Ja. Masse viktige ting å ta tak i. Ja, jeg har ikke sett forskjellen der. Jeg trodde det var sånn å suppe. Nei, så alle liksom prater bare om klima. Det er der de gjør en stor feil. Det eneste var jo han skal der som... Skal prate om miljøet, vi skal prate om bruk egentlig, huet. Egentlig. Slutt å drite i vannflaska di, liksom. Ja, det er jo en måte de... Altså, de samme folkene som jeg har pratet om som sitter og styrer verden, de styrer verden med frykt. Ja, ja. Det har de gjort hele tiden. Det er frykten for verdenskrig eller krig mellom Russland og USA. Det er frykten for atombomber, det er frykt for miljø og klima, pandemier, altså de bruker den ene fryktgreia etter den andre. Du ser at Putin-greia der også, det er masse rundt den der greien og krigen der ikke jeg forstår, men det er liksom sånn min magefølelse igjen da, nå snakker jeg bare rett ut av ræva, det er at nå driver vi liksom NATO-landet, og så får vi på masse sivilister, våpen og sånne der, og så enden på visa er at Putin blir svakere, og Ukraina up for the grab, for det blir bare bomba flatt ned, og så er det ukrainere som sitter og betaler for livet der, og så kommer de store oljegreiene etterpå, og så skal de hjelpe å bygge opp igjen Ukraina, og så er det dem som er i vannleggende gassledningen der, så det er kun folka som taper. Det er en annen ting. Da hadde vi vært rene hjertet der, så hadde han der onkel Jens, da hadde de bare banket inn mette båter i en Svartehav og sånne ting, og sagt til Putin, du, nå har du akkurat 24 timer, dra revet ut av landet, ellers blir det 3. verdenskrig. Men det er akkurat som de bare... At den store, det ikke jeg klarer å forstå, at de bare frottstrider nå. For det er en norsk som blir svakere, og så kan de bygge... Hør nå, de som styrer verden, de er det vi kaller for internasjonalister, ok? Ja. De hater nasjonalister, de hater nasjonalisme. Ja. Det landet som antagelig verst er det mest nasjonalistiske i hele verden, i hvert fall i den vestlige verden, er Ukraina. Ja, ikke sant? Ok, og de som dør der nå, det er nasjonalister. Ja, dem som er villige til å dø for land og unge. Det er nasjonalister, og det er det som skjer i Ukraina. Det er ikke noe annet som skjer der omtrent. Det må vi tenke litt på. Så det blir kvitt
to problemer her på. Ja, for da det, så han Jensemann drev prat på Mike Conscious, han satt der med norsk-engelsen og pratet på samvittigheten sin og ditt og datt, og vi må være forberedt på det. Og da hadde han hatt dårlig samvittighet, så hadde de stoppet han av krigen. Mm. For vi ser jo det, altså vi ser det Putin de er klar å få til nå. De er ikke akkurat sånn gørproffe, så hadde verden, hadde NATO og hele verden gått inn på døra der og sagt at kamerat, nå ligger du jævlig dårlig an hvis du ikke skjerper deg. Så hadde vi stoppet det. Mm. Men jeg tror ikke Jensemann, jeg tror ikke Jensemann vil stoppe det. Det er et spill. De bare holder det gående, ikke sant? Bare fôrer på med våpen og mat. Det er et skuespill, ja, det er et greie. Og så er det sivilista der, mm. folket i Ukraina som betaler prisen. Og nasjonalistene, ja. Som er ultranasjonalister, og alle andre vanlige folk. Ja, ja. Og alle andre vanlige folk, men du er klar over at Ungarn og Polen og disse som sier nei til innvandring, som er litt nasjonalistiske, ja. De får så hatten passer nå av EU og alt som er. Okay. Og du så jo også Trump, som er litt nasjonalist, mm-hmm. de vil ikke ha det. Nei. De vil ikke ha det i det hele tatt. Så alt som smaker av det der skal bort. Og som jeg sa, Ukraina er fullt av det, og de blir borte nå. Apropos det er det som er resultatet. Altså. Apropos konspiratorier om Biden. Hva er det for noe? Altså, jeg får jo opp litt av det. Det er så sykt. Han klarer jo ikke å gå av dette av sikkert. Hvordan klarer han? Han hadde sånn kort, og så read. Og så, han leste Walk into the stage. Og så, det er tegneserie. Nei, det tar jo helt av. Hva er sannheten der? Altså, det kunne vært en komisk tegneserie, men like ille er han Klaus Schwab med den drakta si og den tyske dialekta. Han synes som en superskurk i en sånn super... James Bond-film? Ja, helt... Goldfinger. Altså, hvordan går det an å få satt dette så absurd? Det er til å... Jeg fatter ikke. Ja, er jorda på turen? Er vi ferdig snart? Nei, jorda er ikke på vei ned. Vi er inne i et svært skift her nå. Blir vi alle slaver snart? Ikke jeg. Ikke du? Ove, ja? Har du lyst til å si noe? Bare klem. Kom igjen. Vi må melde oss ut av EØS. Ja, er det først, EU? EU, vi må ut av EØS først, ikke sant? Jeg har en plan. Og norske folket må rett og slett... ta tillbaka makten i vårt eget land alltså vi må ta kontroll över vattenkraften. Det är de rike, det är statkraft och det är amerikanska fond som ska äga norsk vattenkraft. Du, jag har en plan. Ja. Jag är med i Norges mäktigaste gäng. Söpplegängen i Oslo. Mm-hmm. Alltså Söpplegängen i Oslo, hvis de sätter sig på bakbena så stoppar Norge. Ja. Okej? Okay? Ja. Det er nesten så du kan presse gjennom hva som helst der, altså. Ja, men problemet med renholdsetaten i Oslo kommune, det er jo at det jobber veldig mange utlendinger. Det er helt riktig, det er helt riktig. Det er jo ikke noe, det er 10% norske der. Ja, jeg vet. Så det er jo problemet hvis vi hadde fått samlet den gjengen. Hadde du fått de 10% til å streike, så hadde de hentet inn 10% mer polakker og ukrainer. Ja, jeg vet det. Det er problemet, og vi møtes ikke engang om morgenen, fordi de vet at det er et potensielt altså, det er som jeg sier det finnes ikke noe mer sterkere makt enn å stoppe søpla i Oslo en månedstid, altså da ja, da går det godt ja, men folk må rett og slett gjøre noe med strømmen og EØS først, et eller annet sted må vi begynne ja, ja og bensinpriser og sånt. Nei, vi har jo laget olje selv. Ja, det er helt utrolig. Det er helt utrolig. Vi er et oljeproduserende land, og vi har verdens dyreste bensin. Ikke sant? Og vi har ikke noe matforsyning. Altså, vi produserer under 50% av maten vår selv. Altså, vi har ikke noe matlager, ingenting. Altså, vi legger ned norsk landbruk hele tiden, ikke sant? Vi må få fart på landbruket og altså, norske folk må våkne og organisere seg og komme i gang og ta tilbake makt. Altså. Mm. Fordi nå disse politikerne vi har i Norge og IMF og EU og NATO og FN, alle sammen, de har råttet seg sammen. De stjæler alt vi har. Altså. Det er svindel, tyveri og ran. Altså. De lopper oss for alt. Altså. Vi må si nei. Ja, for det tøffe er jo, altså alt er jo sånn mentalspill, men jeg vet ikke om det kan gå til at det er totalt tilfeldig, men diesel og bensinbiler lå på 7-28 kroner literen i en periode, ikke sant? Mm. Og så var det ned på
1980. Det er billig. Og så bare satt jeg i bilen. Oi, for faen, nå er det billig diesel. Og så bare tenkte jeg bare, hva er det du snakker om? Det er jo ikke billig det. Det skulle koste 10 eller 7 kroner. Men på grunn av at de har pushet meg opp på 30 kroner, så oppfattet jeg det som bare, åh, nå er de snill med meg. Du, August, det er sånn man presser grensen når man er barn. Man bare går langt over grensa, og så... Har du presset grensene dine, så vet du, det er sånn man gjør det. Ja, ikke sant? Det er lett å forstå. Så det blir samme som det skulle ha særlig strøm, altså våre gamle folk, eller at de skulle få 18 kroner for strømmen, og de, så er det bare, først så kommer han der Vedum av gjengen, så går det med noen raner her, og så får du vondt på en ran, og du sliter med å få alt til å gå rundt, så bare, ok, men du, jeg gir deg tilbake at 10% av det ransutbytte, ja. Se hvor snill jeg er. Det er ikke sånn det funker, vet du. Vi har jo vært i... Rana. Du, jeg hørte at grensa for det å være slave er hvis du bare får 20% av det du tjener selv, ikke sant? Og nå ligger det her i Norge, avgift, skattesystem og alt mulig, jeg tror det ligger på 78. Ja, men det var før de skrudde opp bensin. Ja, det var før det. Så da er vi kanskje slaver, altså. Ja, for det var en sånn der internasjonal definisjon der på det slavegreiene. Ja. Ja, så de sa at 80, hvis de trekker deg mer enn 80%, så er du per definisjon slave. Da må noen sjekke det der med en gang. Og fødselsattesten er verdipapir. Ja, der er vi inne på det naturligere. Ja, ok, ja, kjør, kom igjen. Nei. Lever. La folk få noe å hate på her da. Verdipapir, fødselsattest. Ja, det, du kan ikke noe om det, Ove, og jeg kan ikke så veldig mye om det selv. Men, ja... Det var jo det at alle land var jo konkurs, og hva i all verden skulle vi låne penger på? Ja. Jo, kunne låne penger på fremtidig skatt. Ok, så dermed så ble det lånt penger på, de lagde om den fødselsattesten din til et verdipapir som staten kan låne penger på. Da. Så er det ikke noe sånt? Ja, det er. Mm. For det er jo fremtidig skattebetalere. Det er ikke sant. Siden vi er konkurs, egentlig. Ja. Det er det jeg har hørt. Ja. Altså, Norge er jo egentlig ikke konkurs, men vi har jo bare blitt ranet og plyndret. Altså, vi er en koloni. Det har vi alltid vært. Det heter nykolonialisme. Altså, de har vel solgt ut 30-40 statlige selskaper, både Høyre og Arbeiderpartiet og alle, ikke sant? De selger ut vannet vårt, de selger ut alt. Har du solgt ut vannkraft? Ja. Er det andre utlandske selskaper som eier turbinene våre? Nei, altså, det er jo... altså, det heter jo at det er Statkraft. Som, og så har du jo Nordpol, og, akkurat nesten som Nordpotten. Og det er jo noe som er et amerikansk selskap som har kjøpt opp Nordpol, ikke sant? Okay. Og det er konsulenter som sitter og tjener penger og får masse... lønn og bonuser og sånt, ikke sant? Jo mer de klarer å selge ut, og jo dyrere de selger, jo mer penger får de, ikke sant? Ja. Så de er jo ikke interessert i å gå tilbake til de gamle, ikke sant? Jeg har hørt noe greier at det de produserte energi i Nordpå ble solgt til Sverige, og så kjøpte vi det alt av Sverige her sørpå for dyrere penger. Kjempe i det. Nei, men vi blir jo bare rana. Se på t-skjorta mi. Nå er det ikke lenger. Det er ikke 40 lenger, det er 45. Er det 45, ja? Det skal jo være temperatur, da. Ja. Det blir temperatur. Men i konspi-teorien, altså dere har jo hatt masse gjester som på en måte har andre meninger. Det er ikke bare konspi. Altså, nei, men det er jo det som er fett. Da, andre meninger, det er. Dere har tatt i mange ting som ikke andre tar i. Hva er det som er det heiteste av det heite nå? Det er det naturlige greiene, men jeg klarer ikke å forklare det ordentlig, for jeg kan det ikke ordentlig selv, ikke sant? Så man må nesten ha inn en spesialist for å forklare det. Hva er det sånn bruddstykker da, hovedpåhenger? Vel, noe i forhold til at man er en juridisk person da, i stedet for et levende menneske, og så eies den juridiske personen av noen. Ja. Og så er det en forledning ved bruk av språk som er tvetydig. Ja. Altså, hvis du går inn på noe som heter legalese, da, som er det juridiske språket som de snakker, som man forledes til å tro betyr en ting, og så gir man sine samtykke ved handlinger eller ved svar som man ikke er helt klar over hva man driver med. Da. Fordi de har egentlig ingen makt over oss, derfor har de lagd en juridisk person
Og så er det deg som er det frie menneske, og vi er jo født fri på denne planeten, ikke sant? Utgangspunktet, ja. I utgangspunktet, ikke sant? Og det vet de også. Derfor så har de lagd en juridisk person som du tror er deg, og som du hele tiden, når du svarer og gjør alle de tingene som du forventer seg av deg, så er det på en måte konsent, eller du er med på å spille, og du tror at den personen er deg, men så er det egentlig ikke deg. Den levende personen, de har egentlig ikke den makten som du tror, for vi er lagd inn i et system som vi hele tiden... Jeg tror ikke vi helt skjønner hvor fengsel vi egentlig... Skal det være sånn? Skal det være sånn? Det er konspegreier. Altså, hvis ikke sender ungene dine på skolen, så kommer barnevernet hen til dem. Hvis ikke følger opp... Altså, hvis jeg har lyst til å produsere poteter og selge til dere, så er jeg avhengig av å ha godkjenninger. Også, altså, nå må det til og med være utdannet for å få lov til å dyrke mat på jordet, og så... Og så må jeg betale skatt ut av det, men så kan de arrestere meg. Så hvor fri er vi da? Skjønner noe med det, men når du produserer noe, så har du en bedrift, ikke sant? Og da må du sette deg inn i regler. Men som jeg som privatperson, er jeg nødt til å lese alle lover og regler for å ikke bli dømt for det? Skal jeg sette meg inn i? Hvem er det som sier? Jeg vet at skattemyndigheten skulle vekke fra det med byttehandel. Så hvis du kom og hjalp meg med et eller annet, og så hjalp jeg deg med et eller annet, at de skulle ha det, at det måtte inn i selvangivelsen for at de... valgte å se på det som skatteutrandelse. Og det, da har vi dratt det et skritt videre. Ja, men hvem er det som sier til meg at jeg må sette meg inn i de tingene? Hvor er det står hen? Hvor står det at jeg må sette meg inn i alle regler og lover og regler? Hvorfor må jeg det? Skjønner at hvis ikke du stjæler fra noen andre eller skader noen andre, så holder det lange veier. Det holder lange baner. Ja. Ja. Men jeg har faktisk startet et parti som heter Rettferdighetspartiet. Oi. Så det er jo et av Norges minste partier da. Men vi har faktisk stilt til valg 4 ganger før da. Hvor mange medlemmer har du? Nei, det vet jeg ikke. Vi har ikke noen bankkonto, så vi har ikke fått noen betalende medlemmer og sånt. Men det er jo masse folk som er med. Vi har jo stilt til valg 4. Hvor mange medlemmer må du ha for at det skal skje en forskjell da? Altså hvis det er flere... Altså det som er viktig da, bare å si, for meg å si det, at det vi vil i Rettferdighetspartiet, det er jo mer rettferdig fordeling av godene. Og vi må ut av EØS, vi må slutte å selge ut landet vårt, vi må begynne å ta vare på landet vårt, beskytte landet, vi skal ha billig strøm, billigere bensin, vi må ha matlagre, altså jeg sier akkurat de samme smarte tingene som Vedum har sagt som han ikke klarte å holde, ikke sant? Nei, altså sånn. Ja, og jeg regner med at hvis jeg skulle fått makt, så ville jeg blitt stoppet like mye av Vedum som av... Men det handler ikke om meg da, det handler om det norske folket som faktisk må våkne og begynne å organisere seg. Og på internett så er det bare å gå på www.rettferdighetspartiet.no og lese om våre saker. Du må gjerne komme med innspill og sånt. Men vi er ikke perfekte. Vi har en vei å gå vi også. Mye læring og sånt. Så folk... Men en annen side av på en måte rettferdig fordeling og så videre, og økonomi da, at ting blir dyrere. Men har vi kommet til et punkt... der vi egentlig har litt for mye. Altså at vi alle har to biler, vi har hytter, ja, vi har hus. Har vi kommet til et punkt der vi begynner å bli ufordragelige? Altså, sammenlignet med hvem? Altså, var det meningen? Ja, men halvparten av Norges befolkning er fattig, rett og slett fattig. Og andre halvparten har det noenlunde bra. Det er toppen av isfjellet, de har det veldig bra. Men med to bra inntekter så har... Da har de fleste... Da har de det ok. Men nå er det jo sånn at familier klarer jo nesten ikke å holde sammen lenger, så det er mange som bor alene, og da blir det vanskelig med én inntekt å leie seg inn i Oslo i hvert fall. Så er det... Og med de nye prisene... Ja, men altså, vi er cirka 5 millioner mennesker i Norge, og 2,5 millioner er rett og slett fattige, har dårlig råd. Altså, folk lever på eksistensminimum, folk samler flasker og får mat på fattighuset. Er det mange som gjør det, altså?
Det er virkelig fattig da. Minste pensjonister er så fattig. De ligger jo, minste pensjonister i Norge har 60 000 under EUs minste grense. Seriøst? Ja, ja. Det er ordentlig fattig. Så det er ikke bare det at folk må drite på jævla fin porselen nå. For det blir jo finere og finere flisgulv, og det finere badekar, det finere dusjur, det finere stereoanlegg, det 65 tommere, så det henger på veggene at folk. Altså, vi har jo kommet til et sånt punkt der vi, at vi har vært i... Men det å altså, ikke ha penger og, og... Ja, det er jo ekstremt. Hvor, hvor, mye, vondt, hvor mye lån har det med? Ja, hvor mye lån? Ja. Mm. Ja. Men er det noen som har noe tall på mange som må på fattighuset for mat? Eller altså få støtt ut og hente en påse med mat? Det, blir jo lengre og lengre køer, men jeg har inntrykk av at det blir mange fra Ukraina også som går der nå. Da, så. Er det? De får ikke veldig mye penger, de som kommer fra Ukraina. De får ikke så mye penger heller. Nei. Jeg pratet med en som skal inn i podd der, som har flyttet til Ukraina fra Norge og har kone derfra. Oh, ja. Mm. Og dere og Erik Helleblassen hadde kjørt flyktninger over og mat ned og så videre. Mm. Så han sier at jeg er jo på en måte flyktning i eget land nå. Så at, også hvis folk tror at det er lukrativt å være flyktning i Norge, så bommer de helt sånn. Mm. For det her får du ikke mye, du får ikke mye hjelp. Så han opplevde det nå på en måte, han har flyttet egentlig ut dit og skulle ha seg et hus der og lage en liten restaurant og greier, og så flytte tilbake til Norge nå da. Så det blir han vil ikke bo i Ukraina lenger nå? Nei, altså han har jo kjørt folk ut, gudene vet, altså han har hatt en sånn sprinter og kjørt ut flyktninger og tatt med seg mat og medisiner inn igjen og gjort en kjempeinnsats der, men nei, det var ikke bare å komme tilbake til Norge. Men de rikeste i Norge får jo bare betale mindre og mindre skatt. De får jo skattelette 10 milliarder i klassen hvert år. Ja, er det et faktum? Ja. Og det har de fått nå de siste 8 årene under Erna Solberg, har de fått veldig mye skattelette. Ja. Kanskje hun, ja, jeg har ikke tall på det, jeg er ikke helt sikker på, men vi kanskje snakker om 100 milliarder i løpet av 8 år eller 10 år eller noe sånt. Men samtidig, jeg har ikke så vondt av de rike egentlig. Som bedriftseier og sånne ting, for de er jo med å skape mye, og de har nok nå, så de klarer seg, men samtidig så veldig mange de sylter jo ikke ned, de putter og investerer videre og skaper arbeidsplasser. Men det jeg kanskje har mer problem med, er jo på en måte da vår egen stat tømmer kassa våres ut i, altså se på han Jens da, som sitter i NATO nå. Kjenner ikke han, og ikke kjenner jeg biografien av selv, men jeg er sånn der igjen, bare ut av ræva, så var ikke han et naturlig valg for å styre en krig. Så hva har vi i Norge betalt for at han kom seg i posisjon for å bli valgt inn der? Hva har vi vært med å bidra på for at han fikk den jobben? Libya er jo veldig populært. Ja. Libya, altså Norge sendte jo 588 bomber over Libya. Det kostet så mange milliarder den krigen mot Libya og styrte Gaddafi. Vi er i krig akkurat nå. Vi var med på den krigen der? Ja. Ja, Jens Stoltenberg godkjente det, og Norge sendte ned jagerfly. Altså, cirka 10% av alle bomber som ble sluppet over Libya var norske. Mye da, sa du? 10%. Satan. Akkurat nå så er vi jo i krig. Norge er i krig med Syria. Da. Vi har betalt mellom 17 og 20 milliarder bare for å krige mot Syria. Det plager meg mer enn skattepenger til Rikke. Ja, altså det er jo... vi har kriget i Afghanistan, Syria, Irak, Libya. Altså, vi er med i mer eller mindre grad, så støtter vi alt det der. Ikke sant? Men jeg tenker at vi, Norge som nasjon, folke, menneske, legeme, hjertet vårt, sjela vårt, i det vi finner ut at nå skal vi være med inn og drepe andre mennesker, Men vi vil jo ikke snakke til oss om dette. Da bør det på pokkeværa. Det er sånn som krever en avstemning på samme måte som takket nei til EU. Men selv om vi ble lurt inn i EU etterpå. Men i utgangspunktet så skal det ikke være sånn at det skal være en gruppe mennesker som finner at nei, nå går vi til krig til et annet land. Og så prater vi ikke om det. Altså, det skulle vært avstemning. De fleste folk i Norge vet ikke at vi har vært i krig engang. Okay. Ja. Og du får jo melding på alltid med en gang du har skatteoppgjøret ditt. Så de kunne ha fått det på telefon. Nå skulle vi brukt en bankkode. Og så har vi gått inn og gitt inn, og jeg tror ikke det er så jævlig mange som er så kåte på frisk blod i Norge. De har lyst til å være med å krige, altså. Vi gir jo bort 41 milliarder hvert år i uhjelp. Ja. Og det er fint lite av det som blir brukt som nødhjelp. Vi låner bort penger til fattige land i Afrika.
hvis de ikke klarer å betale tilbake, så tar vi jo naturressursene. Vi påvirker. Har Norge vært med på det også? Vi er jo borte 41 milliarder som lån, for eksempel. Ja, men jeg driver og utvinner ting I afrikanske land. Ja, altså, vi over hele verden. Vi gir nød, altså, låner bort penger og gir bort penger. Ja, men graver vi opp naturressursene til andre? Ja, det gjør vi vel. Altså, det her de pengene kanaliseres via FN og, ja, og EU og NATO. Og alle disse organisasjonene. Norge gir penger, og de låner bort pengene. IMF for eksempel støtter fattige land. Vi gir bort en milliard I år til Polen. Polen har større økonomi enn Norge, for eksempel. Okay. Men det for å påvirke, altså vi påvirker verden med å gi bort penger I uhjelp. Ikke sant? De pengene kunne vært brukt på pensjonister I Norge, på vanlige folk, på næringsliv. Altså, vi vil jo ikke være med en del av en krig som ikke Vi kunne bygd jernbaner opp til Kirkenes og bygd tunneller og havner og flyplasser og latt pensjonister få en anstendig lønn, uføretrygda, utdanning, sykehus. Altså, det ingen grunn til at vi skal selge Norge på billigsalg. For vi har nok penger, men de bare gir bort pengene. Altså, hun I høyre hun hva heter hun Solberg hun ga jo bort penger I øst og vest var det et eller annet prosjekt ute I verden så bare ja masse penger der 10 milliarder 100 milliarder nei 10 millioner 100 millioner bare buff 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 de bare gir bort det jo norske folket sine penger ja. Vi skal ikke bruke de penger til å manipulere verden eller støtte FN og NATO og EU og USA og det her. Men det redde, jeg har en sånn oppfatning at blant dem som på en måte regjeringen vår, selv om det Stortinget, dem som styrer, at det har blitt en slags ukultur, så nå har vi kommet til det punktet at samme av hvem jeg bruker stemmesedderen min på, så blir det akkurat samme kaka uansett. Det hjelper ikke hvem. Høyre og venstre vinge en del av samme ful. Ja. Det helt likt. Ja. Ja, ikke, ja. Da begynner du å lure liksom litt på det Ove sier blir I Hvordan det de kan, Vedum for eksempel kan gå inn og love disse tingene, og plutselig så det bare... Men hva skal vi stemme? Hva skal vi gjøre? For det er jo landet til oss og dere som sitter og hører på her nå. Hva skal vi stemme? Skal vi stemme blankt? Eller også? Nei, men stemme på nye partier. Ikke gi stemmen til de store partiene, sånn som Arbeiderpartiet og Høyre, Fremskrittspartiet, Venstre, Senterpartiet. Gi dem til nye partier. Ja. Uansett om det pensjonistparti eller rettferdighetsparti eller hva enn det for noe. Ta en titt på dem som jobber I departementene, framfor kanskje de som politikere som går på omrullering I alle departementene. Hva med de som jobber I departementene, som alltid har jobbet der? Og, er det som det deep state, Chris? Den blir jo aldri byttet ut, ikke sant? Ja. Chris, det deep state? Egentlig? Jeg vet ikke. Jeg tror det. Det djupe staten, som du sier. Den djupe staten. Men noen mener at det det som... Styrer. De som styrer, fordi de blir aldri byttet ut, ikke sant? Ikke sant. Det jeg hørte jo også noe som peipet det når Donald Duck drog på USA. Så det som gjorde blant annet at han fikk så mye motbygger, var at the deep state, altså de byråkratene som støtte der I 20, 30, 40 år, de fikk bein å gå på, for han forholdt seg ikke til dem I hele tatt, så bare, nei, jeg sa president, jeg hører ikke, altså, han ba jo folk gå ut, så du ble ikke valgt av folket, nå du bare ansatt. For han mente jo at her må vi ha nytt blod inn, og det var jo noen som spurte han Musk, vet du, han synes jeg ganske oppegående og klok, og så sier de, for har det ikke vært fristet til å gå inn der med å jobbe med at folk skal bli liksom eldre og friskere og sånne ting, og så sier han, nei, for folk har en tendens til ikke bytte mening før de dør, Så han syntes det var helt greit at vi fikk inn litt nytt blod, så han mente ikke at det var løsningen for verden, at dem som allerede satt og styrte nå, og styrte skuta I grøfta, skulle få 10 år til, eller 20 år til. Det var ikke løsningen. Og det litt kult sagt. Musk en figur, gutt. Jeg liker det. Ja da. Ja? Ja. Altså, jeg kjenner jo ikke, men jeg bare sånn ut I det jeg har sett, så synes jeg han kom fra et godt sted. Han har jo gjort fryktelig mye penger, men samtidig så putter han jo penger inn I de prosjekter han tror på. Han sitter jo ikke sånn, altså jeg har mer problem med Bill Gates, for å si det sånn. Ja.
Ja. Både Bill Gates og Elon Musk har Asperger-syndrom også. Ja, ja. Akkurat som... Ja, de har klart å utrette mye da. Så det kan jo være, ofte så er det jo, så ofte er det jo de folka som på en måte klarer å utrette noe helt spesielt og veldig fargerikt, har jo ofte en eller annen, altså alt har en oppside og nedside, så hvis du på en måte er superklok på andre ting, så kan du være litt avstumpa på andre. For du skryter at du har Asperger litt over, eller? Jeg har Asperger. Ja. Skryt, æsj. Skryt. Nei, men altså, det er jo sånn der enn at... Ditt mikrofon litt nærmere. Altså de som har Asperger, de har jo gjerne sånn at de husker godt. De har gjerne en god intelligens. De klarer å transformere ting og oppfinne ting. Og man ser jo da at sånne musikere som Beethoven og Mozart hadde Asperger, Elon Musk, Bill Gates, Einstein, mange sånne, ikke sant? Men det som er bakdelen av mange er, har en påfallende oppførsel, er kanskje enstøinger, eller velger å jobbe med sine prosjekter og gjøre fornuftige ting. Kanskje derfor er jeg ikke interessert i å drikke alkohol eller ruse meg. Det er fordi at jeg er mer opptatt av å gjennomføre ting, ha mye mer fokus på ting da. Men du liker vel å snakke med folk og kontakt med mennesker, ikke sant? For meg er det jo, faktisk det viktigste, å få kontakt med mennesker. Jeg er jo sosial da. Jeg kan jo prate med folk og være sosial, ikke sant? Men det er gjerne baksiden med å ha Asperger, det er at man er asosial, at man har en påfallende oppførsel, at man prioriterer å gjøre andre ting. Det finnes jo noen Asperger som er skikkelig tilbakestående, som ikke klarer å lage seg mat og smøre en brødskive eller sette på en vaskemaskin. Men sånn er det jo blant normale folk også, ikke sant? Og det finnes jo forskjellige grader. Noen mener at det er autisme. Jeg mener at det er personlighet, at det handler om en type personlighet bare. Og det er derfor jeg skriver bok om Breivik, fordi at jeg kjenner igjen veldig mange av de tingene. I og med at jeg har Aspergers syndrom selv, så har jeg fått sånne antenner, jeg lukter, jeg ser når folk har en påfallende oppførsel, og når de oppfører seg rart, så ser jeg det. Og jeg klarer å se at Breivik også har det, ikke sant? For det er mange, han har en påfallende oppførsel, han oppfører seg veldig rart. Det er sånn, men... Og jeg legger merke til alle som har det, han, Julian Assange for eksempel. Han har Asperger. Hvem er det? Ikke si det. Du må ikke si det. Julian Assange, han er en journalist. Altså, USA har jo begått mange krigsforbrytelser rundt omkring i verden. WikiLeaks. WikiLeaks. Og Julian Assange, han hjelpte til med å hacke og slippe masse filer løst som avslørte USA sine kriger og andre land sine kriger. Han er jo arrestert og sitter i fengsel i England. Stemmer. USA har krevet han utlevert og sånn. Og han er jo et geni da, for han kan veldig mye om data og klarer å hacke til og med. Ja. Så han har Aspergers syndrom, Julian Assange. Ja. Så det finnes jo mange forskjellige måter å ha Asperger på. Du kan være klingeren som Breivik og være en sadistisk lystmorder som er god å spille spill og som transformere det her spillet videre til virkeligheten, ikke sant? Eller du kan være som Julian Assange og hacke og avsløre USA sine krigsforbrytelser, ikke sant? Men da blir jo litt samme av hva du har og ikke har, så er det jo masse forskjellige personligheter og varianter. Ja, det er jo sånn, men liksom Elon Musk har Asperger, Bill Gates har Asperger, ikke sant? Og hun der svenske miljøforkjemperen som du nevnte, hun Thunberg, hun er Asperger. Det er veldig mange kjente musikere og skuespillere som har Asperger. Så. Først så tenkte jeg at kanskje det var kjipt å ha en diagnos og sånn, men jeg tenker at det er en befrielse, for da vet jeg hvorfor jeg alltid har vært sånn som jeg er da. Så er det ikke en diagnose før du bestemmer deg for å være en diagnose? Sånn som jeg ser ikke på som en diagnose. Jeg ser på det som en personlighet, en type personlighet, en måte å være på. Ikke sant? Og veldig mange Asperger er jo sånn særtrekk at de er veldig snille, de er ærlige, de er rettferdige, de er veldig ordentlige på alle planer.
de liker ikke dårlige ting, ikke sant? Men så har du de som er omvendt igjen, sånn som Breivik. Og jeg mistenker at mange av de som er på sånne skoleskytinger, for eksempel i USA, det er Asperger som har blitt mobba. Som det er litt skummelt når vi bruker det sånn, så er det, altså, på en måte henger vi ut folk med Asperger nå. Altså, er det noen som føler seg tråkket på av det, på en måte? For det, nå generaliserer vi jo på en måte. Ja, men det er også veldig mange. Det er, også veld, men det er greit når du prater om det, for du har jo det selv, men hvis vi hadde suttet og pratet sånn om det, så tror jeg liksom at noen ville følt at ikke sett meg i den boksen, jeg er fortsatt et menneske, selv om jeg er den typen. Ja, men det er veldig mange som har... De har eksepsjonelle evner innom sine områder, eller det de er interessert i. Er de interessert i data, så er de veldig flinke i data. Det er mange bedrifter som bare ansetter, altså når de skal IT-folk, så er det bare folk med Asperger. Jeg har hørt at Nordea har en egen gjeng med folk med Asperger som bare sitter og løser problemer med data der. De har eget julebord og sånt, ikke sant? Apple ansatte bare folk som har Asperger til å drive med data. Mange som driver med musikk har spesielle evner på det. Veldig gode. Altså, matematikk er veldig gode. Men de er som sagt asosiale. Men gode på spisskompetanse. De er veldig gode på de tingene de kan. Og de transformerer, omgjør og ser mønster og knytter ting sammen og sånt. Ikke sant? Men noen gang går det gærent sånn med Breivik, og det er det jeg skriver om, ikke sant, i den boka om Breivik. Hvorfor det gikk gærent, ikke sant? Han hadde jo vanvittig viljestyrke, men viljestyrken var helt på avveier, ikke sant? Og det er det jeg prøver å forklare, hva var det som gikk galt, og hvorfor gikk det galt, ikke sant? Men, det er varmt, gutter. Det er varmt. Er dere klare for å få litt luft? Skal vi sette opp døra litt? Jeg får ikke, det hjelper ikke. Så lenge det ikke blåser ut, så hjelper det ingenting. Men i hvert fall er det jo sånn da med Asperger at de husker godt. For eksempel, jeg kan jo lese 10 bøker eller 20 bøker, så kan jeg skrive en ny bok, ikke sant? Eller sette det sammen. Jeg husker jo ikke alt ordet, men jeg husker det jeg vil huske, ikke sant? Så jeg kan jo lage musikk, jeg kan lage låter og skrive låter, lett for å lære meg språk, kan mange språk, ikke sant? Det er jo... Jeg er motsatt av meg da. Ja, men liksom, det er sånne ting, men på den andre siden så er jeg liksom... Mange kaller det for å være en nerd eller sånn, ikke sant? At du er så fokusert på det du holder på, at du driter i alt rundt deg, ikke sant? Men er det egentlig ikke på tide at vi på en måte, for det at vi skal liksom være i en boks, at du er sånn og sånn, altså, vi alle er bare mennesker, vi er en del av naturen. Vi trenger jo folk. Noen er gode på det, og noen gode på det, også, og det er egentlig bra. Du trenger liksom, må det settes diagnoser? Ja, må det være et syndrom, liksom? Kan det ikke bare være en personlighet? Ja, jeg skjønner ikke. Det handler om personlighet. For syndrom er du ikke, du er bare personlighet. Så er du flink, eller så er du ikke flink. Enten så er det et bra menneske, eller så er det et dårlig menneske. Enten så vil du noe, eller så vil du ikke noe. Og sånn er det også med Asperger. De kaller det for av- og på-syndromet. For enten er du helt på, da er du helt med hele tiden. Eller så er du av. Da gidder du ikke. Da kan ingen, hvis du har bestemt deg for ikke å gjøre noe, så kan ingen få deg til å gjøre den tingen. Ikke sant? Men hvis du skal gjøre noe, så, og du er interessert og synes det er gøy, så holder du på med det til lenge etter at alle andre hadde sluttet. Når ingen andre gidder å holde på med den tingen, så fortsetter Aspergeren helt til de er ferdig. Men dette her kjennetegner jo folk som går dypt inn i alle materier. Noen liker jo å spesialisere seg og gå dypt inn i ting, mens noen andre som oss, som du og jeg, er mer sånn... all around, liten bit av hvert holder lenge. Men jeg har også hørt at for eksempel overleger, toppledere inne i næringslivet, bedrifter, folk som er veldig flinke til å komme seg frem, ofte har Asperger, altså. Psykiatere, altså toppledere, altså folk som er veldig flinke har gjerne Asperger på sånn.
Så det, det er derfor jeg sier han skryter av at han har Asperger. Jeg har jo sagt til han også at jeg tror at han har litt Asperger. Prøv å si det. Det var en av de første tingene jeg sa til deg, for du husker godt og kan mye, ikke sant? Han ser mønstre og stiller spørsmål. Og, altså den måten å være på, det en slags Asperger personlig. Nei, jeg ikke vet det. Nei, jeg er bare meg selv. Jeg tror jeg er Dag Thomas. Men du, når det kommer til poddverden, dere på podd 100, jeg på 200. Hva bringer fremtiden? Du, jeg har masse podcaster nå til uka. Egentlig 5 stykker nå på kjappen løpet av neste uke, men jeg tror jeg skal prøve å få en av de. Jeg synes ikke det blir riktig for gjestene å ta dem så tett på, for jeg får liksom ikke, jeg får ikke gitt dem den oppmerksomheten som jeg synes de burde ha, for da kommer noen viktige gjester. Men altså sånn, det når du starter en podd da, altså nå, du har jo et lite team her nå, også det jo noe med hvilken retning går vi, hvordan går vi, og så forandrer ting seg litt etter hvert som går veien. Men hva er liksom fremtiden, og hva bør vi fokusere på fremover? Nei, folk trenger informasjon. Folk trenger å bli veiledet og bli fortalt ting. Og mange folk kan mye. De må få en stemme, få en plass hvor de kan få sagt ting. Ikke sant? Så man sier til en Dag Thomas når han får folk inn i studio, bare still spørsmål, få dem til å prate og fortelle om seg selv og hva de holder på med. Og andre folk vil gjerne lære og vil gjerne lytte, ikke sant? Vi trenger fora hvor vi kan komme ut, ikke sant? Men det er jo på en måte en mynt nå å ha baksiden at du har et ansvar, for det du på en måte dytter ut informasjon, da, eller du sier veiledning, folk må liksom, så er det fort gjort å dytte folk i en retning, kanskje ikke blir dyttet dem også? Ja, men jeg tenker ikke noe på det, jeg kan jo ikke ta ansvaret for hva alle andre sier. Jeg er ikke enig med alt alle mine gjester er inne og snakker om. Det kan jeg ikke være, men de har alltid et eller annet som jeg synes er interessant. Ja. Men vi er jo, folk må jo tåle å høre ting de ikke er enige i. Men har vi et ansvar også å være nøye på det underveis? At vi liksom sier at okay, dette er våres tek, eller dette er ditt tek. Men du må tenke selv, folkens. Ikke ta all informasjon for god fisk, selv om du har noen tanker og påstander og erfaringer ut av Asperger, så er ikke det hogd i sten. Det er ditt take, og så må folk få lov til å tolke det. Jeg synes ikke jeg skal trenge å si det hver gang jeg ikke er enig med en person som er inne. Jeg synes ikke det er min jobb å si dette her er sånn eller sånn eller sånn. Det er ikke min jobb i det hele tatt. Men jeg føler, sånn, hvis jeg snakker om politikk, da, som jeg helt klart ikke vet noe om, men jeg handler bare ut av magefølelse, da kommer på en måte, så sier jeg at dette er bare, dette er ikke faktiske greier, det er bare min opplevelse. Og det er litt viktig at jeg meddeler også, at folk ikke på en måte tenker at okay, det er podcast, at det er seriøs fora, han er sikkert veldig belest. Det han sier, det er sikkert sånn veldig sant. Det kan være mye sannhet i det. Det er bare min opplevelse eller min følelse av en situasjon. Hvis du føler at du trenger å si det, så si det. Ja. Men må det være lov å snakke om ting man lurer på, uten at det kanskje alltid blir tolket som noe som man konstaterer. Men det er veldig mye sensur ut og går ned i samfunnet, fordi at det er noen folk som sitter og styrer og steller som vil at samfunnet skal være sånn og sånn. Og det er i NRK, det er i aviser, de eier jo avisene, ikke sant? Det er jo sånne store fond i USA som heter BlackRock, State Street, Vanguard, Infidelity og sånt. De eier jo VG, Dagblad, Aftenposten. Norsk. De eier våre. Eier de? Det er 100% eller? De eier alt. De eier alt. Og de, er det alvorlig nå? Ja. De eier alt, og de styrer hva vi... Det kan dokumenteres? Ja. Bare følge penger, så ender du som regel opp der. Ja, og der, de eier alt. Ikke sant? Ikke 100%? Jo, BlackRock, det er en av de... Sammen da, i større eller mindre grad, så eier de selskapene der alt sammen. Men de BlackRock har jo mange eier igjen da. Disse selskapene har jo mange eier igjen. Ja, men de eier hverandre på en måte. Altså, det er så mye sensur da. Og hva heter det her, denne faktasjekkerne, ikke sant? Som da...
Fakta.no eller vad det heter. Faktisk.no. Det är ju också aid av de samma avisene som är aid av amerikanska fond, ikke sant? Mm. Så därför trengs det ju en podd där folk kan få lov att komma och si meningen si. Mm. För det är väldigt mycket folk i Norge som kan väldigt mycket om sina specifika ting. Men tror du folk kommer efter oss och knäcker nacken våres och sticker pinnar I jula etvart? Nej, det blir bara bättre och bättre för oss. Mer och mer förståelse för oss. Ja. Mer och mer öppen samhället blir. Det har förändrats så mycket sedan jag började. Det blir för många. Det blir för många. Det har förändrats så mycket sedan jag började. När jag började prata om det med covid, det var så hot, det var så helt annorlunda nu. Ja. Alltså de kan inte alltså det går en gräns för hur mycket de kan kontrollera folk och hvis folk blir plågade länge nog så finner de nya kanaler en andra måter att gå på de börjar kämpa för frigöring rättfärdighet alltså såna ting då. Men de styr ju politiska partier nå det är ju De styr kommunism, socialism, socialdemokrati, kapitalism. De styr allt. Ikke sant? De styr media. De har full kontroll på folk. Men folk... Köper det. Men hør hva Ove sier. Han sier han sier de. Ja, men altså, store deler av befolkningen går jo på det her. Ikke sant? Men de som sitter og hører på det en podden til Jan Thomas, de går sine egne veier og lager sine egne ting. Ikke sant? Och jag har inte tänkt att den Jon Thomas där ute nu. Nej, Jan Thomas eller. Ja, men inte sant att jag har inte tänkt att vara någon sån där ledarfigur eller något sånt där, inte sant? Jag har aldrig haft något önske om att få makt eller att vara en ledare eller något sånt. Men jag kan vara en del av det och stötta det och göra så gott jag kan vara med på det han driver med, inte sant? Och det han driver med. Ja, for det jo noe jeg har tenkt på aktivt som forhold til med den Nordpodden I hvert fall, da, den plattformen. Så jeg har ikke noe ønske om å liksom, være en revolusjonist eller leder av noen ting, men jeg synes det veldig kult å få lov til å være med og møte mennesker og dele ordet deres. Men jeg har ikke lyst til å være... Jeg skal ikke være noen frontfigur på hverken den ene eller andre siden, egentlig. Jeg vil bare... Altså det folk må stå sammen altså. Altså må ha fellesskap. Folk må stå sammen og de altså det finnes Ja, bare fortsett det. Det batteri, ikke sant? Ja, bare fortsett å prate. Ove, du pratar. Ja, jag bara ser att vi trenger fellesskap och folk måste stå samman och må gå nya vägar och finna nya alternativ och det är så mycket som är fastkört och låst och ödelagt och skadat så vi måste bara finna på nya ting. Men allt det du säger är ju väldigt sån nationalistisk, ikke sant? Vi måste stå för Norge, vi måste stå för norska befolkningen. Nej, men jag menar folk över hela världen, ikke sant? Det är inte bara Norge, men det är folk över hela världen. Det drejer sig om höger och vänster längre, det är upp eller ner. Ja, ikke sant? Det är det är. Alltså det gäller folk I hela världen måste slåss för sina rättigheter, ikke sant? Och inte glömma att vi har rättigheter. Och som jag ser inte det norska folket, ikke sant? Alltså norsk vit, jag ser folk I Norge, ikke sant? Det är alla som bor I Norge, om du vit eller gul eller brun eller vad som helst så är det oss, vi måste stå samman, ikke sant? Och så måste vi göra över hela världen. Ja, för hvis vi får för många grupperinger så blir ju vi folket svake. För då har du oss och så har du dem och så har du de. Och till slut så då blir det väldigt lätt för statsmakten att regera då. Hvis vi inte står samman om någonting. Splitt och härsk. Ska vi bara börja tänka på det? Är du förnöjd? Ja, Thomas Luft. Har vi pratat? Ja, Thomas. Jon Thomas då. Är du förnöjd? Hur fan vet jag vad jag heter en gång? Dag Thomas. Herr Thomas. Jag vet han heter Dag. Jag sitter och mobbar. Nej, du, men detta var Thomas, är du förnöjd? Ja, jag är kjempefornøyd. Jeg är kjempefornøyd. Är du förnöjd? Runda 100 podder, det är kult. Ja, det är lite där må krysset taket. Ja.
Kanskje jeg klarer å slappe av litt med det der stresset og gi ut en i uka og lage sånn press på meg med det greiene der. Dro ned litt grann nå. Det har ikke alltid vært like... Det har vært litt press også, synes jeg. Det lagde på meg selv da, men... I utgangspunktet så tenkte jeg at jeg kan jo ikke være med på det der, for jeg alt for kontroversiell. Jeg har alt for sterke meninger, men nå har jeg fått ut da, så nå det... Jeg kommer et skritt videre. Jeg synes ingen av meningen dine var noe ekstreme. Det er ting jeg ikke på en måte spiser og fordøyer fortløpende, men, altså, men jeg synes det er interessant altså når vi prater på den store stat og denne greia. Altså, men jeg skjønner jo at det er mer mellom himmel og jord enn hva jeg skjønner. Og hvis jeg ikke på en måte lytter til nettopp sånn som deg og dem som har andre tanker, så kommer jeg ingen stand, ikke sant? Så... Nei, jeg tror det bare fortsetter, og så... Ja, jeg er i hvert fall ganske sånn... Ja, jeg er veldig sånn... jeg er interessert om dagen. Jeg har 2-3 uker pause da. Ja. Så jeg har noen kule gjester på gang nå, tror jeg. Så jeg tror det er viktig å bare passe på at den koser seg med podden underveis. Så du prater på det, det presset du får innimellom, og det har jeg følt litt på selv også. Og det er ofte sånn, hvis jeg løgger godt an på listene, sånn som på Spotify og sånn, så lager jeg som press, nå må jeg ut med flere podder, nå må jeg dukke på. Hva blir kvaliteten da? Ja, og så slutter jeg å kose meg, ikke sant? Hva blir kvaliteten, ja, hvis du bare skal gi ut masse podcaster? Nei, så jeg må kose seg mer, ja. Man må passe seg litt da, tror jeg, fordi at altså de som styrer verden, de styrer jo også med at de lager masse fake konspirasjonsteorier som de planter for at folk skal virke koko. Ja, at det skal bli, de lager veldig absurde konspirasjonsteorier som handler om kannibalisme, om hva heter det, blodgreier. Adrenokrom. Adrenokrom, og det er alt mulig rart, ikke sant? Ja, alt mulig rart. Så man må være forsiktig også med... Så fort du snakker om noe litt annerledes, da, så er det en sånn en. Ja, for du havner i samme båten, ikke sant? Hvis du stiller spørsmål ved pengebruken i regjeringen, så bare, åja, du tror at den drikker blod, ja. Ikke sant? Så er det det som er litt... Og du er en sånn en, ja. Ja, for vi har igjen med sånne grupperinger, altså vi skal ha navn på alt, og hvis du på en måte stiller spørsmål ved strømprisen vår, så, du er den typen der, ja. Ja, nei, men så det er viktig også å... være litt forsiktig for dere og hvem dere tar med og passer dere for kanskje sånn og sånn. Nei, men altså hvis det er for vilt, så hvis det ikke henger på greip, så ikke ta inn absolutt alt. Altså. Men i hvert fall strøm er viktig, mat er viktig, bensin er viktig. Familien er viktig. Men jeg synes det egentlig hadde vært litt kult å ha hatt noen drypp der det er noen som er veldig radikale, som er veldig ut på, på konspiro. For jeg synes det er veldig interessant å høre om. Jeg synes hvis det er noen som vet om noen som har peiling på UFO og sånn, så vil jeg gjerne ha en det her nå, ikke sant? Sånne ting synes jeg er superfett å høre om. Og konspiro, altså det plager meg ikke helt tatt. Og så må folk bare... Vet du hva folk maser på meg om nå? Nei. Chemtrails. Hele tiden, jeg tror jeg har hatt 20 stykker nå. Nå må du ha en podcast om chemtrails. Geoengineering. Ja. Du vet ikke hva? Hva er det for noe? Ja. Mm. Jeg har hørt navnet. Nei, altså, det er jo... Det flyr fly i lufta som slipper ut masse med kjemikalier for å regulere miljøet. Ikke? Det har jeg ikke trua på. Og ikke nok med det, men de tror jo mange da at du blir forgiftet, at det er rett og slett forgifter folk og sånn. Vi gjør det kanskje for å kjøle ned kloden, og så det der stoffet som du slipper ut kanskje giftig i tillegg. Det kan jeg gå med på, men det er noen som drar den der veldig langt og tror at du rett og slett blir forgiftet. Ja, men poenget er da må du blande greiene i fjulen og ditt og datt, og så er det en sjåfør som skal kjøre det fjulet der du skal tanke det. Da hadde du slått sprekke på seg, tenker jeg da, ikke sant? For at det blir hvite stripete fly, det er ikke noe nytt, ikke sant? Det er kondens. Og får du en kondens, så får du en sky, og en sky henger jo en viss tid før den blir borte, ikke sant? Så det trenger ikke å være synonymt med altså det kommer, ok, hvis du flyr lenger ned, så får du ikke samme stripa, går du høyere opp, så får du de skyene. Så på noen av de der teoriene, for all del har vært kult å høre mer om det, men noen av teoriene, så det er liksom bare, hvis jeg kjører dieselbilen da, og leverer til flystripa, ved et eller annet tidspunkt så sitter jeg full, og skravler du etter han, denne dieselen der, den tar jeg aldri, eller paraffinen der, tar jeg aldri fra den vanlige tanken til å kjøre på de helikopterne. Denne kommer, det er en egen tank, og etter sånn kommer folk med rare masker der. Da hadde vi vært preik om det. For det må gjøres en jobb. Det er morsomt å lese Tolkien-bøker også.
tolke. Ja, altså, men det kult å høre om det. For det, ofte så det liksom dette, det jo et snev av sannhet i det. Mm. Og så har det blomstret litt. Noe kanskje bare underholdende. Chemtrails, det går jo fra alt fra at det værmodifisering til å kjøle ned planeten. Det kan jeg tro på, men helt til folkemord. Er hele det spektret der, ikke sant? Så, men at du kan skyte ting i været for å modifisere været, ja, det funker jo, det vet vi jo. Det ligger jo ute. Det er ikke noe hemmelighet det. Nei. Men om de gjør det, for ja, gud, jeg vet. Det er i hvert fall noen som maser på meg, så jeg får vel... Men har dere hørt mye om UFO sist, eller? For der er det, altså i USA sånn da, så begynner det å bli mye, mye vittner, altså mer enn liksom to, altså på tusentals, og folk som filmer, og amerikanske forsvaret har jo gått ut nå, at de har jo skutt mot uinitierte fartøyer, og fyrt av både raketter og alt muligheter. Så, og det har skjedd i Irak, det har skjedd i Russland, så der begynner det å bli mange historier nå. Men jeg trykker på det. Gjør ikke det? Jeg trykker på aliens. Nei? Jeg gjør ikke det. Hvorfor ikke? Tror du at du er alene i universet her, eller? Har du sett opp av himmelen, eller? Er det noen planeter? Ja, jeg trykker på den historien der vi får servert der. Altså, det er noe... Jeg vet ikke hva som er agendaen bak der, men... Det var en gammel sang i barnehagen som var sånn, jeg tror det ikke før jeg får se det. Ja. Er det ikke noe sånt? Jo, stemmer. Men jeg bare tenker sånn universet med de planetene og solsystemene og det vi kan se med øya våre hvis vi ligger i en stand det ikke er for mye lysforurensning. Altså, vi kan ikke være alene, gutta. Nå har jeg blitt preget av disse annen tanker som er inne i her også. Ja. Jeg gidder ikke å begynne å snakke om det. Men det er jo andre konspiflat jord, gutta, sier at vi lever i et lokka system også. Ja, tror du på flat jord? Ja, de har noen argumenter. Ja, okay. Det er der jeg ligger. Men jeg har plutselig fått en tredje teori her, og ingen av dem. Så jeg får se litt på... Sånn som jeg var på havet og seilet liksom, og ser at jorda kurver seg i horisonten, er ikke det riktig da, eller? Altså, er det sånn der flat jord? Altså, når folk da seiler, og folk har jo seilet noen år nå, så har liksom, kommer de til en vegg, og så må de snu og kjøre tilbake igjen, og så bare... Og så velger de å ikke si noe om det. Nei, men altså, nå når det var den der covid-greia, når folk stod ut for Stortinget og protesterte og at de ville ha slippe opp og ha litt sånn friere ting, så koblet jo avisene til og sa at det her var nazister, ikke sant, som deltok og sånne forskjellige ting. Ja, med en gang. Konspirasjonsteoretikere og nazister eller høyere ekstreme. Høyere ekstreme, ikke sant? Det var vanlige folk bare som ville ha slippe opp disse regimen, ikke sant? Men det er jo, jeg mener at det er en form for absurdisme, altså hvis du sammenligner med Trump da, jeg er ikke noen Trump-tilhenger sånn sett, men Trump han gikk ut og pratet om, hadde sin politikk deep state, han ville trekke amerikanske tropper tilbake fra Tyskland og Afghanistan og forskjellig. Han ville han pratet om the big guys og sånn forskjellig. Og så plutselig så dukker det opp et fenomen som heter QAnon. At det skulle være en etterretningsoffiser som hadde en sånn kode Q, en sånn sikkerhetskode, som skulle fortelle om masse hemmeligheter rundt. Og QAnon begynte å prate om... kannibalisme og pedofili og det der blodgreier meg. Og så plutselig så var det noen som spilte, og så de QAnon støttet Trump. Og så var det noen som stilte Trump spørsmål, hva synes du om QAnon? Nei, jeg vet ingenting om QAnon, sa Trump. Ja, hva synes du om at de støtter deg? Nei, hvis de støtter meg så synes jeg det er bra, sa Trump. Og så når hver gang Trump begynte å prate om politikk, hans politikk, så blir han knyttet opp mot QAnon og alle de absurde tingene. Så alt det Trump sa blir absurd. Ja. Han blir gjort absurd, ikke sant? Så folk over hele verden og i Norge begynte jo å le av Trump hver gang han åpnet kjeften, så begynte de å prate om pedofili og... Men jeg merker litt om ler av Biden, for der er du litt å le av. Veldig. Ja. Så, jeg har ikke sett en VG-historie der de sier at Biden ikke klarte å... Det er ingen som gjør Biden absurd, ikke sant? Men han er jo bare absurd. Ja, det er jo det. Men liksom, det er jo... altså, de gjør jo alle motstandere av det systemet, prøver de å få
til å bli absurde nazister og høyre radikale og Gud vet, ikke sant? Så. Men andre ting som er litt fantastisk er jo at, at amerikanere fikk velge mellom Biden og Trump. At de ikke klarte å, å dra opp et bedre alternativ for folket sitt, det er jo ganske... Ja. Så, det er ganske fantastisk. Det kan godt nå at, at andre land sier det, at ikke de ikke klarte å ha noen andre velg mellom Erna og Støre. Det kan godt at de sier det. Nei, altså, de, det ikke, så, Biden, det var jo... Biden er jo... Ja, det er vilt. Nei, du... Tusen takk for podd, både 100 og 200, og takk, Selina, for å være tålmodig. Du har fått kjørt seg. Sitter av Jesper bak der, eller? Jeg sitter og vifter med t-skjorta. Synes det er varmt her? Synes det er varmt? Det er veldig varmt. Se på altså, jeg er klissvått. Jeg kjenner bare renn. Det er perfekt. Skikkelig dårlig forberedt i dag, jeg også. Tusen takk. Du har sett deg veldig bra på, gutta. Også, tusen takk for at du gadd å organisere det her. Morsomt, gadd å organisere det. Det skjedde jo på fly der. Men skal vi ta neste rundetall sammen nå, eller? Neste rundetall? Det kan vi vel, men det spørs om det blir likt da. Ja, det, ja det, gudene vet. Mm. Hvis det blir det, da er det noe helt rart. Ja, ellers får, får dere komme inn på min 300, og så, får, og så kommer dere også inn på deres 200. Da, så, ja, der er det ikke. Men det er jævlig kult hvis jeg får to rundetall på en smell. Da. Da blir jeg litt kult. Men blir det 100 til? Ja. Men hvor lang tid det tar, det vet jeg ikke. Det kommer litt ramt på. Så det er litt, men jeg har litt sånn driv. Halvannet år har det tatt for meg nå da. Mm. Halvannet, ja. Jeg vet ikke hvor lenge jeg drev med. 2-3 eller noe annet. 3 kanskje. Kult. Mm. Nei, veldig, setter veldig pris på at dere tok turen. Dette var morsomt. Takk skal du ha. Jeg har hatt det veldig gøy. Takk for at man fikk komme. Hei.